Yes, da vi på da. Da vi på, på. Det Vegard som gir introen i dag, ettersom vår kjære ja, André borte. Vi savner André i dag. Han hva han for noe? Jo, han på heimeværende, hva kaller man det? Øvelse. Eller, øvelse, eller, ja. Sånt, ja. Så tekniske tech-guyen vår borte, så stepper Vegard inn og gjør det. Ja, så vi får se hvordan det går. Det... Satser på at alt går smertefritt. Den gangen her, det har jo hendt at man har trykket litt feil innimellom, spesielt når man skal avslutte episoden. Litt applauser i stedet for outro. Det ja, men det bra, litt sånn høre med, tenker jeg. Ja, ja, det er viktig, det er viktig. Det kan ikke gå smertefritt hver eneste gang. Nei, det er veldig sant. Jeg leste faktisk i stad, og jeg måtte bare sjekke det, med tanke på André som på heimeværende øvelse. For jeg tenkte altså, hvorfor gidder man det da? For det litt, du blir faktisk tatt vekk fra jobb og hjem da, og må reise dit, og det jo selvfølgelig kult for dem som liker det, men det sikkert mange som ikke syns så veldig om det også. Men blir du innkalt, så må du faktisk bare være med. Ja. Sånn er det. Så jeg har bare aldri blitt innkalt, jeg da. Nei. Nei. Så det kommer kanskje tid for deg, Vegard. Den vil ikke ha meg. Nei. Nei, ja. Men uansett da, det jo kult da, herregud. Du får sikkert... Jeg vet ikke, for en som har vært i forsvaret, så kommer du tilbake til de gamle minnene sikkert da. Ja. Så det fett. Absolutt. Ja. Det er mye fett som man opplever der. Møter mye nye mennesker, garantert. Så, og det en annen erfaring det også. Hvorfor ikke? Ja, ja. Det kommer nok bare godt med, det vil jeg tro. Ja, og når man først er der, så er det bare å embrace det. Det er jo ingenting som blir tyngre enn om man la være å godta den tingen som skjer, eller den tingen som man med på. Hvis man stritter imot, så blir det tungt. Så ja. Hvorfor ikke bare vi fulle fokuset sitt når man først er der, kjøre på, gjøre en best mulig figur, og så får man kanskje noe nytteverdi av det senere. Det er veldig sant. Og så får du skjøte litt da. Bare det er jo kult. Ja, ja. Altså, du får faktisk skutt litt med en HK, vet du, 4-16 eller ja. Det er jo fett bare det. Jeg har faktisk tenkt på det innmellom at fader, altså, jeg har litt lyst til å skyte liksom. Skulle jeg melde meg på en sånn pistolklubb eller et eller annet da, for å få skyte litt, for jeg har ikke lyst til å, jeg har ikke lyst til å jakte. Nei. Det synes jeg ikke er noe spennende. Det var sånn der, jeg var med bestefar på elgjakt når jeg var liten liksom, og bare det ødela hele greia meg da, for jeg synes ikke det var noe gøy å bare sitte der og vente liksom. Ja, ikke sant. Nei, jeg ser det. Jeg ser det, men det et poeng, jeg har tenkt på det selv, det litt skytetrening, det hadde vært kult det. Ja, det kommer godt med da, jeg tenker at en dag så kan det hende man trenger det, ass. Ja, man vet aldri, absolutt. Da går det helvete med hele samfunnet liksom, så klikker det, og så blir det faen krig, eller at kriget fra Russland drar seg hit da, man vet jo aldri hva som skjer. Vet faktisk aldri, altså det er uansett hvordan man vrir og vender på det, å ha et våpen godkjent, vel å merke, ha et våpen og kunne skyte, det jo aldri negativt. Absolutt ikke, det ikke. Uansett hvordan man vrir og vender på det. Ja, ja. Så er det altså, det å ha muligheten til å faktisk forsvare seg da, hvis det skulle skje et eller annet. Det er positivt det. Utrolig kjipt hvis det bare, hvis til og med naboene bare vender seg mot deg da, og alle de har våpen, men du sitter der uten noe som helst. Ja, den er lei. Den er lei. Det er en situasjon man ikke burde havne i. Ja, det er jo det. Ja. Men man tar ofte ting alt for gitt, vet du, hvis du tenker på den situasjonen som man er i, og så tenker man, bare se på innkjøp av jod for eksempel, så er det, så gjør man det aldri. Har du dunker med vann klare i tilfelle det blir en stormfull dag? Altså, man ja, hva skal jeg si? Vi er så vane med at det er så trygt rundt oss at vi ikke lenger tar høyde for sånne kjipe situasjoner. Det er ikke noe vits å forberede seg på det. Nei. Det er jo noen flinke sjeler der ute som faktisk er litt klare da. Jeg vet om en som vi kjenner faktisk. Ja. Kan du si det? Det er jo Haglund det da. Han er en person som er klar for det meste. Ja, han er det, ja. Ja, han har sånn survival kit, liksom, da, at skulle det skje noe, så har han ting på stell, da. Ikke sant? Det er jævlig fett. Det er jævlig kult. Ja. Og jeg tenker det er jo den som ler sist, den ler best. Du så jo bare det med det her covid-opplegget her også. Altså, når den første... når det skjedde, det var jo de som hadde bunkret opp, og de som hadde ressursene klare, de som hadde preppa. De var jo i en betraktelig mye bedre situasjon enn alle oss andre. Ja, ja. Så, ja, helt klart. Ja. Du satt jo og lo best til sist du også, for å si det sånn, bare med hele situasjonen. Ja. Det gjorde du jo. Ja. Altså, så greit å forberede seg litt da. Veldig kult. Det er det som man trenger ikke å bygge en jævla bunker ute i hagen. Kanskje, jeg vet ikke, kanskje man burde gjøre det. Altså, man vet jo tydeligvis ikke hva som skjer da. Plutselig blir det jo en jævla atomvåpenkrig, og da, det er jo de folk har rustet godt da.
Definitivt. Ja. Men jeg tenker litt sånn kost-nytte, jeg da. Ja. Ja. Det er, altså, du ser på de der Doomsday Preppers og sånn, de bruker jo... De bruker jo faen meg alt de har på, det er greia deres. Ja, ja. Ja, det er helt sykt, jeg så faktisk et lite klipp, ass, for, det er en stund siden det nå da, men det var en far som bare slo alarm da, i hjemmet sitt, midt på natta, han gikk bare vekka døtteren siden, og det var liksom bare full ballade da, og løpe ned og hente den der kitta sin da, ut i bilen, ikke sant, og så var det bare falsk alarm da, han skulle bare preppe dem for den situasjonen da. Sjekke. Ja, altså det var drittlei, ikke sant, man holdt på sånn hele tiden da, man holdt berett da. Det er sånn der, ja, det finnes en liten mellomting her da. Ja, det gjør definitivt det, men noen forholdsregler burde man definitivt ta, tenker jeg. Det er nok ikke dumt, og der bør jeg vel kanskje skjerpe meg litt, på det, akkurat det punktet der, jeg vet ikke. Men ja, jeg vet ikke hva som er det lureste, eller det er som sagt, det er det kost-nytte-spørsmålet. Det er det vi kommer tilbake til. Det er noe med det. Men ha et lite våpenskap hjemme da, med en pistol eller gevær, eller hva det enn skulle være, så er det sikkert kjekt. Ja. Så det skal du ikke ha det. Nei, definitivt ikke. Så på et eller annet tidspunkt så må man jo ha det, tenker jeg. Mm. Så er det så mye man skulle hatt på plass, så det er liksom prioriteringer der også. Så, ja, helt klart. Hva skal man starte med? Det blir litt sånn, så man får bare opparbeide seg det litt på sikt, tenker jeg. Og så får man se hvor ballen havner. Det tenker jeg jo. Men jeg tenkte å prate om en kar som heter Maxwell Maltz i dag. Ja. Har du hørt om han før? Spennende. Ikke etter at du, ikke før du sendte meg det i sted. Nei. Det har jeg ikke. Jeg tok en liten, eller kjapp titt inn på nettet i sted, før podden, du gjorde det. Ja. Ja, han er jo da en plastisk kirurg, eller han var da, han har gått bort nå. Så han drev med plastisk kirurgi. Ja. Og det som var veldig interessant, det han oppdaget var at pasientene hans, de kunne komme inn med en type personlighet. Altså de hadde, alle har hver sin personlighet. Ja. Så de kom inn med personligheten sin, siden de hadde en fucka nese, de hadde en svær nese for eksempel, eller en annen dame som hadde en gigantisk nese som hun ikke var fornøyd med. Så hadde ekstremt dårlig selvtillit på grunn av det. Så fiksa han nesa hennes, og ga hun da en, i anførselstegn, perfekt nese. Mm. Og ut fra det så kunne det skje en personlig transformasjon, at hun endret totalt personligheten sin, fordi hun hadde fått en ny nese. Ja, ikke sant? Så hun fikk mye mer selvtillit, mye bedre selvbilde, aksepterte seg selv på en helt annen måte, og det hjalp henne på alle mulige måter når det kom til syken hennes og personligheten hennes. Og så hadde han andre tilfeller hvor folk kom inn med tilsvarende ting, og han opererte på dem, fiksa det som var tilsynelatende problemet, og det skjedde ingenting med personligheten deres. De var helt akkurat like kua, like dårlig selvtillit, helt lik etter operasjonen var ferdig. Så folk reagerte helt forskjellig på det. Så noen som sagt fikk en helt annen vibe, en helt annen personlighet sånn sett, da, i forhold til hvor positive og hvor selvsikre de var, mens noen var det ingen forskjell på i det hele tatt. Altså han hadde de som kom inn med de samme følelsene, basically, da. Altså sånn at noen av de reagerte på den måten, mens andre gjorde ikke det. Yes. Ja. Så det ga forskjellige utfall. Ja. Og så var det noen som hadde, de kunne ha, hva skal jeg si, de var misfornøyde med en kroppsdel som var helt normal. Det er så ingen andre enn de selv som tenkte på at det var noe problem med den kroppsdelen. Så si nesa, det er så bra eksempel, for den står midt i trynet folk. Så si det var folk som hadde komplekser med nesa si, men som hadde en helt normal nese. Det var ingen andre som brydde seg om nesa, eller kunne peke ut at det var en merkelig nese. Nei. På noen som helst måte. Men allikevel så var de misfornøyde med nesa si, og han utførte da en operasjon på nesa deres, fiksa litt på han, og der også var det samme tilfelle da. Noen endret helt personlighet, fikk masse selvtillit, selv om du egentlig ikke kunne se at det var noe forskjell på dem en gang. Mens andre, så var det akkurat det samme før og etter. Mm. Så han ble jo da ekstremt nysgjerrig på de greiene her. Altså, hva er det som gjør at noen skifter helt, altså det her graden av selvtillit og selvaksepten og hele den pakka her? Ja, ja. Hvorfor er det noen som reagerer på den måten, mens noen ikke gjør det, når de basically har fått akkurat den samme behandlingen? Ja, det er veldig rart. Det er veldig rart, men jeg vil bare si at jeg støtter det 100%. Altså det der med at hvis du er litt usikker på en kroppsdel, og du har muligheten til å fikse, og det vil få deg til å føle deg bedre, kjør på oss. Mm.
Ja, om det så er at man tar silikon eller opererer nesa, som de sier, eller hva det skulle være. Da. Det er jo den typiske greia er at du spør en person om man burde gjøre det, og så sier du, nei, men du er jo fin akkurat sånn som du er. Ja. Ja. Men det har ikke noe å si det, altså, det er jo hva du selv føler da. Hvis det er en plage for deg, så fiks det da. Ja. Ja. Så jeg er ikke negativ til plastisk kirurgi altså, på den måten. Nei, altså, jeg er utgangspunktet helt enig i forhold til hvis du skal fikse på ting som du har komplekser med, som du føler ikke er bra nok. Men så er det jo en fin linje også i forhold til det, altså har du et feil bilde av hvordan du ser ut? For hvis du har komplekser med absolutt alt, ja. så må du kanskje jobbe med mindseten din og ikke kanskje fikse hele jævla kroppen din. Eller du kan jo selvfølgelig trene, er jo en god greie, da fikser du faktisk hele kroppen din. Ja, det men, det er jo, men du fikser ikke nesa din ved å trene, og du fikser ikke nødvendigvis størrelsen på puppene dine, eller ja, jeg vet ikke hva folk fikser i deg, panna si og lepper og alt som er. Det er ganske utrolig det med trening, altså, fordi det endrer faktisk utseendet ditt så drastisk. Altså hvis du går fra en ganske overvektig person, og du ser på ansiktet til den personen, Så blir det et nytt menneske da, når den personen har gått ned så og så mange kilo da. Ja, det er helt vilt. Ja, ja, det er utrolig kult egentlig. Så det er liksom, start med det da, kanskje. Ja. Ja, og se at du blir fornøyd der, altså hvis det ikke skulle hjelpe, så nei, greit, da kan du ta en endring med kniven da. Ja, ja. Ja, jeg er helt enig. Og så er det jo, man ser jo ofte folk som begynner med, ja, Botox, det er jo et godt eksempel. Og der slutter det liksom aldri. Nei. Nei, og det tenker jeg, det er jo, ikke positivt, tenker jeg. Da. Du blir jo avhengig av det. Ja, det er akkurat det, ja. Og så ser du ikke lenger effekten av det selv. Så er det sånn, ja. Du kan ha kjempestore lepper, eller du kan ha kjempestore pupper, og så er det bare sånn, så kommer den personen der, sånn, nå begynner du å, liksom, ja, hvis det er sånn, er det Restylane, eller som går ut etter en viss periode, eller sånn. Ja, og så begynner det liksom å gå ut da, men du har fortsatt 5 ganger så store lepper som det du hadde fra før, men så føler du nå at den begynner å bli små, for den er ikke 10 ganger større enn den var lenger. Og så tar man og fyller på. Så jeg føler at det der blir en ond sirkel. Ja, det føler man ser hos mange. Shit, ja, man gjør det. Og ja. det er veldig rart egentlig at du mister helt det der. Altså, hvordan du så ut fra starten av da, den fader. Ja. Ja, så den personen du blir etter du har tatt første Restylane påfyllingen, det blir liksom nye deg da. Ja. Ja, og så bare må du fortsette å bygge opp på det. Altså, til slutt så er du jo, da er du den personen med sykeste døkkeleppene da, og ja, du ser egentlig, du har plutselig så fant ut at du skulle kjøre litt i panna og da, og rundt øya kanskje, og så bare ser du helt jævlig til slutt, ikke sant? Ja, du blir helt så stiv i ansiktet, det bare glinser av trynet ditt, og du ser at ansiktsuttrykket ikke er helt der det skal være, altså det er noe unaturlig ved det, spesielt hvis du får mye botox i trynet, og det ser man faktisk også, altså det er noe som kalles, jeg tror det kalles den gyllene trekant eller noe sånt. Ok. Ja, jeg mener det, og det har med plasseringen, jeg tror det er liksom forholdet mellom øya og munnen din, eller nei, øya og nesa tror jeg det er, i forhold til den. Ser? Ja, og det har med ansiktsuttrykk, og, altså jeg tror ofte dørvakter og sånn, tror jeg lærer seg å kjenne igjen den, fordi det er veldig lett å se utifra den, om det er samme person, om liksom den trekanten stemmer. Ja, når du ser på ID-en din, liksom. Ja, ja. Men liksom, altså, iboende i oss også, så har vi jo altså, førsteinntrykk, og måten når man ser på en person, uttrykk, altså vi er jo laget for å legge merke til den hver minste detalj i forhold til uttrykk til folk. Og når folk fyller opp ansiktet sitt med Botox, så har de ikke lenger de samme uttrykkene. Nei. Og noen av dem har jo ikke ansiktsuttrykk. Det er jævlig bra. Ja, så det er veldig likt hele tiden. Men, det er så kult. Ja. Ja, du kan se en eldre dame da, eller eldre, og hun ser jo hvertfall ung ut da, men hun er sikkert mye eldre enn det hun ser ut som. Men hun er jo stappfull av Botox og Restylane sikkert i trynet, ikke sant? Og du ser at dama ler da, men det skjer jo absolutt ingenting med ansiktet. Jeg ser fake ut. Ja, ja. Det er like. Det, du kunne liksom ha suttet der og skjedet da. Ja. Du har det samme uttrykket, og det er jo umulig å lese en sånn person da. Det er akkurat det. Og derfor også så tror jeg jo, jeg kan jo snakke med for meg selv da, altså jeg er veldig lite tiltrukket av et sånt ansikt da, som jeg ser er mye plastikk. Dødt. Ja, det er akkurat det. Det er dødt. Ja. Det er akkurat som et eller annet som ikke er ordentlig levende med det. Ja. Så jeg er helt enig, og jeg tror det er fordi man mangler mye av de der naturlige, hva skal jeg si, tegna som man kan lese til vanlig av ansiktsuttrykk og så videre. Så, men tilbake til poenget, jeg er helt enig, altså sånn å kunne endre på ting man har komplekser med, støtter den 100%, fordi det er jo ikke noe gøy hvis du går rundt og hele tiden føler at det er en ting i trynet ditt som
det er det eneste du tenker på ja. Hele tiden, og du føler at andre legger merke til det. Og, altså, det vil jo ødelegge hele selvtilliten din. Mm, det er veldig sant, altså. Ja. Men bare tilbake til det med restaurant. Tenk så kjedelig å ikke kunne, du vet, når, hvis du er på fest, da, for eksempel, og en person sier et eller annet som du egentlig ikke vil at den personen skal si, da, og da gir du en blikk, ikke sant? Eller du myser litt med øya på en måte for å liksom, gi en beskjed om at du ikke sier det her, liksom. Men hvis du er stappfull av det greiene her i trynet, da har du ikke mulighet da, til å gjøre det. Du får ikke stoppe det. Du må faktisk hyre det ut. Da. Du må si det, liksom. Altså, du, ikke... du må ta det, liksom. Du mistet en del av det stille vokabularet ditt. Ja, du gjorde det. Lattice. Så det er noe å tenke på. Ja, helt klart. Jævlig bra. Ja. Men i forhold til han Maxwell Maltz, det han da bet seg merke i, var jo, som sagt, disse personlige transformasjonene, hvorfor de skjedde hos noen, og hvorfor de ikke skjedde hos andre. Og det her ble han ekstremt nysgjerrig på, fordi han opererte jo drøssevis av mennesker, ja. og fant ut at dette hadde med innstillingen til personen å gjøre. Ok. Ja. Så det hadde med måten, personen, individet selv, så på det greiene her. For som sagt, det var noen som hadde komplekser, som egentlig ikke hadde noen grunn i det hele tatt å ha komplekser, for nesa deres var i utgangspunktet helt normal. Og så hadde du de som hadde en forferdelig defekt, som de fikk rettet opp i. Og så hadde du de som, eller det var egentlig de to typene du har da. Men så hadde du fire forskjellige reaksjoner egentlig utifra det her. Utifra de, ja. Ja, så enten så ble det veldig mye bedre, eller så ble det ikke noe forskjell i det hele tatt. Utifra ja, hver og en. Og det var det han syntes var så fascinerende, og det han bedt seg merke, som sagt, det var at den forandringen i personligheten deres, det kom fra dem selv. Mm. Det var måten de så på seg selv på, ja, som da, hva skal jeg si, bidro til forandringen i hvordan de så på seg selv. Så det han begynte å prøve å finne ut av, var hvordan kan vi trigge den forandringen her selv. For åpenbart så er det jo, altså, se for deg den personen med den nesa som ikke var så ille. Mm. Så si at han hadde lagt dem i narkose, og så hadde han lata som han opererte på dem, bare laget et litt sår i nesa dem, så, ja, si, og så liksom fiksa han. Så kan det godt hende at de hadde våknet opp etterpå og var strålende fornøyde. Ja. Så har det egentlig ikke skjedd noen verdens ting. Og det har det jo egentlig ikke, selv om du sier han hadde operert nesa også, da, hvis du har en normal nese, opererer nesa, gjør dem litt grann på den, men det er fortsatt bare en helt normal nese. Mm. Hvis du tenker utad for verden, alle andre, så vil det ikke ha noen verdens effekt da. For når vi bare ser på deg, vi ser at du har en normal nese. Du hadde en normal nese før, du har en normal nese nå. Så det er liksom ingen forandring. Det eneste stedet det er en forandring, det er i deg selv, ja. I tankesettet ditt. Shit, så han prøvde å finne en måte å trigge det her på uten å faktisk måtte gjøre en endring da, på utseendet. Korrekt. Ja. Så han tenkte jo da at det var mange som kanskje da kunne egentlig fikse problemene sine ved å fikse mindseten sin, fikse tankesettet. Ja, det er utrolig kult. Ja. Ja. Så det han kom frem til da, det er at alle sammen har en blueprint, en plantegning for hvem du er som person. Ok, ja. Ja, men ja, den er litt vanskelig da. Ja, ja. Og den plantegningen her, det er jo noe du på en måte har brukt hele livet ditt på å bygge opp, ja. Og der er det jo mange som har input i forhold til familie, venner, kjæresten din, og ja, hva skal jeg si, lærere du har hatt på skolen, opplevelser du har hatt, alle idretter, sporter som du har vært med på, alt andre aktiviteter, alt du leser på nett, altså alt det her er med å bare bake seg sammen til blueprinten din. Ja, men blir det det samme som bevissthet, underbevisstheten din da, liksom? Er det det samme? Ja, det er egentlig mer underbevisstheten din. Ja. Ja, så det blir egentlig hvordan underbevisstheten din opererer. For ja. Det er jo der det på en måte ligger. Det ligger jo automatisert i systemet ditt, ja. Denne plantegningen, i forhold til hvem du er, og da vil det si også hvordan du ser på deg selv, hvordan du, hva skal jeg si, hvilke evner du føler selv at du har, hvor god du er i forskjellige ting, og så det har med identiteten din å gjøre. Ja. Har det. Så det vil si at alle dine handlinger, da, følelser, oppførsler og evner, de skal alltid være i tråd med plantegningene dine. Så den plantegningen, når du bygger et hus, en arkitekt, de legger jo frem en plantegning i forhold til hvordan det her skal ses ut. Mm. Og det er sånn den plantegningen fungerer for deg også. Den tilrettelegger nøyaktig alt som foregår med deg, så du vil alltid handle i tråd med din plantegning. Mm, du må gjøre jobben utifra den, liksom. Yes. Ja. Så det vil si at hvis du mener selv at du er revet i en ting,
så vil du være ræva i den tingen, fordi du er en person som er ræva i den tingen, per egen definisjon. Ja, ikke sant? Ja. Og da blir du automatisk dårlig også, da. Du gjør det. Altså, når du sier det til deg selv, altså, det er jo en greie her, det der snakke seg ned eller snakke seg opp da. Snakker du deg ned, så blir du dårligere. Det er bevist. Ja. Altså, folk som snakker negativt til seg selv, de blir faktisk dårligere av det. Det så jeg faktisk litt om her for litt siden. Da hadde de gjort et undersøkelse på gamle, eldre mennesker da. Mm. Ja, nå sitter jeg alt for langt siden her. De hadde gjort undersøkelse på eldre mennesker, hvor halve gruppa skulle prate negativt om det å være gammelt. Altså, de negative ordene man forbinder med det å være gammel, da, sånn alene, ensom, syk, de tingene der. De skulle tenke og fortelle de tingene til seg selv hele tiden, mens den andre gruppa skulle si de positive, altså frihet og ikke sant, alt det her. Da. Mm. Og det påvirket dem faktisk. Altså, den negative gruppen, de døde før den positive da. Ja. Altså, vi er der da. Det er helt, altså det er så fascinerende greiene der, fordi, altså sånn som det eksempelet du tar der, det er mange eksempler på det, hvor de faktisk har testet det her, hvordan det vi tenker påvirker det som faktisk skjer. Og der hadde de jo den andre testen, og bare for å videre underbygge det du sier der, de hadde jo en test i et klasserom, hvor de skulle finne forskjellige ord i noe sånn her, hva heter det for noe? Si at du skal ringe rundt ord da. Ja. Finne ord i en sånn firkant med masse bokstaver. Og så var det noen som de hadde plantet masse positive ord i, eller som hadde med effektivitet, rask, smidig, hurtig, alt sånt her. Og den andre hadde motsatt noe sånn treg, slapp, trøtt, altså sånne type ord. Og så skulle de, når de var ferdige med den testen her, for å si det sånn, se hvor mange ord du klarte å finne på så lang tid, så skulle de gå til et annet rom i det samme bygget, og det var en viss distanse mellom disse rommene. Og det var egentlig der selve testen var, for da klokka dem hvor lang tid de brukte for å gå fra det ene rommet til det andre. De som hadde ord, som hadde med rask smidighet, alt det greiene her, de gikk mye raskere til det andre rommet enn det de andre som hadde disse slappe ordene gjorde. Ja, ikke sant? Så, kan du se oss? Ja, så det er så sykt hvor påvirkelig vi er når det kommer til en sånn type input. Det er helt rått. Det er nesten skummelt å tenke på det på den måten der. Altså at man faktisk kan endre, du endrer holdningen din da, ved å gjøre det her. Altså, men det burde blitt så mye mer utspredt da. Altså det budskapet er liksom, altså snakk dere opp da. Ja, for det bidrar så sinnssykt mye for deg selv i hverdagen. Ja, det gjør det. Og det er jo virkelig en lekse å ta med seg også fra det når man hører de studiene og de resultatene der. Ja. Definitivt. Selvsnakken din. Viktig. Ja, ja. Ja, det er det. Ja. Det er det. Så, men ja, det er skummelt. Det er skummelt å tenke på, og det er enda skummelere å tenke på at hvis man ikke er bevisst på de tingene her også, hva for en vanvittig effekt det kan ha på deg uten at du egentlig får gjort noen verdens ting med det. Er du klar over det, så har du jo muligheten til å påvirke det i en eller annen retning. Mm. Men det har du ikke hvis du ikke er klar over det. Det han snakket om i han Maxwell Maltz, det han fant ut var at du kunne endre på selvbildet ditt. Du kan endre på plantegningen din, men det krever da en bevisst innsats for å endre på den. Ja. Og det også er jo en, hva skal jeg si, en veldig fin tanke som gir deg som person mye makt over fremtiden din. Fordi ofte så kan man jo tenke at der, ja, som vi snakket om litt tidligere også, at mye er forutbestemt. Man kan tenke at der, i forhold til det, ja, hva skal jeg si, hvis man går inn på det her med meningen din, hvis man tenker på folk som sier, nei, men jeg er bare sånn. Ja, altså, sånn er det bare. Ja, så det er mange sånne tanker som er med på å styre oss i det mønstret om at du er født sånn som du er. Ja, sa det nå da. Nei, du er bra sånn som du er. Mm. Altså, man har så mye input som går på det at der, du er du, og du er på en viss måte, og det er tommel opp, og det er greit uansett, og, men du er på en måte du. Det er ingen som sier til deg at du er du, men hvis du gjør en innsats for å bli en helt annen, så kan du faktisk bli en helt annen om 10 år. Ja, det er ingen som sier det. Nei, ingen som sier det. Og det vil jo selvfølgelig være en essens av deg selv der, altså du klarer ikke bare selvfølgelig transformere 100% av personligheten din, men du kan faktisk transformere mye av personligheten din ved å ta grep om det, og ta en
bevisst, skape en bevisst tilnærming til hvor du har lyst til å dra deg selv i fremtiden. Ja. Altså, jeg veldig spent på hvordan det her gjør seg nå. Jeg skjønner at det trenger jeg. Ja, ja, men det er jævlig bra. Og det var det jeg tenkte å gå gjennom her. Altså, han har som sagt han skrevet en bok da, som han kaller for Psycho Cybernetics. Yes. Og kybernetikk, er det det heter på norsk? Ja, det vet jeg ikke. Jeg er usikker på det er en K, så jeg regner med om å si kybernetikk. Ja. Det er ikke et ord jeg har brukt så mye på norsk. Nei. Men det handler jo egentlig om hvordan styre, altså vitenskapen om hvordan dynamiske deler, maskiner, systemer opererer, og egentlig hvordan man da kan styre disse systemene. Ja, ikke sant? Så psycho-cybernetics handler egentlig bare om den, hvordan man kan styre det psykiske delen av kybernetikken, da. Men da må, du først lære deg selv å kjenne det, på en måte. Ja, både og. Man må finne ut litt hva man vil. Ja. Så det første han snakker om, det er jo egentlig det å oppdage din innvendige suksessmekanisme. Og det er jo at alle sammen har et sånn innebygd veiledningssystem som er med og veileder deg. Og det er basert på denne blueprinten din, eller dette, den plantegningen din. Utifra plantegningen din, så vil den hele tiden drive og dirigere deg i forskjellige retninger, i forhold til valg du tar, i forhold til hva du føler du kan oppnå, hvilke mål du setter deg. Alt det her da, defineres ut ifra denne suksessmekanismen din, eller, eller det veiledningssystemet som du har innvendig. Så der kommer egentlig tanker og valg fra da. Altså hvis du er født i en middelklasse familie da, og det er der du er oppvokst, det er det du er oppvokst i, og du plutselig får muligheten til å komme mye høyere da. Men da er det et eller annet som kanskje griper inn da, en tanke som sier at, ja, men Vegard, det her er jo ikke vanlig for deg. Mm-hmm. Altså, du burde fortsette på den veien du er på, og ikke skifte retning nå. Yes. Ja. Det kan, og det kan fort skje. Ja. Og se for deg lottomillionærer, det er jo beste eksempelet. Ja. Ja. Se for deg lottomillionærer, de er, jeg husker ikke hvor mange prosent av dem som bruker opp alt sammen og blir fattig igjen, men det er jo sikkert 4 av 5 eller noe sånt. Ja, ja. Jeg tror det er oppe i den rangen der. Ja. Så det går an selvfølgelig å søke opp. Det er jo så sykt deilig. Ja, poenget mitt er bare at det er en høy andel av dem som vinner jævlig mye spenn, som basically blir per definisjon rike av lotto. De blir fattige igjen etter kort tid, fordi de må tilbake til blueprinten sin. De har ikke forandret blueprinten sin ennå, før de mottok de pengene. Ja. Plantegningen deres er den samme. De har fått jævlig mye cash. Okay, så nå må de jobbe for å komme seg tilbake til der hvor de skal være i forhold til sin plantegning. Utrolig kult. Det er det. Og beste eksempelet på det må være han der søplemannen altså i England som vant, ja, jeg husker ikke hvor mye det var, men det var vel 100 millioner pund, eller? Ja. Og jævlig mye cash i hvert fall. Det var helt sjukt. Ja, han bare brukte på dritt, og så havnet han tilbake i samme stilling igjen etter noen år. Ja, så endte vi å, ja, han ble millionær, og så endte vi å komme tilbake i stilling som søplemann da. Helt vilt. Ja, så han ble trekt tilbake til blueprinten sin da. Ikke sant, nettopp. Og det er sånn som han, Mr. Jim Rohn, sa også. Han sa, hvis du vinner $1 million, så er det best for deg at du blir en millionær raskt. Ja, ikke sant? Og det er jo akkurat det han snakker om da. Sjukt. Ja, ja, altså du må få mindseten til en millionær da. Altså du må endre mindseten igjen utifra hva du har fått da. Yes. Ja, ellers så klarer du ikke å ta vare på det. Nei, det er akkurat det. Ja. Da spiller det ingen rolle lenger at du har vunnet 1 million. For du er ingen millionær. Du må bli en millionær i kroppen, i systemet ditt, i nervesystemet ditt, før du eventuelt klarer da, å beholde de pengene. Ja, du må lære deg å kjenne det. Ja, så, ja det er sjukt interessant. Så hvis du, som du sier, hvis du overpresterer på et eller annet, så vil systemet ditt finne en eller annen måte å dra deg tilbake på der du, det er jo du, der du egentlig mener da, at du burde ligge, der du burde være. Ja. Så, og før eller siden så kommer du til å havne der også, hvis ikke du oppdaterer denne plantegningen din, eller den der veiledningsmekanismen din. Ja. Så det, måten du starter med det her på, det er jo, hvis du ser på forskjellen på mennesker og dyr, så har vi noe dyr ikke har, og vi har en kreativ fantasi som vi kan bruke. Ja. Og det er der du starter egentlig hele greia, og det er at du må bygge deg opp et mål i sinnet ditt, i forhold til at du må visualisere et eller annet sted, en eller annen ting som du har lyst til å få til.
Så det er der det starter, med og da, visualiseringen. Og da begynner kroppen å jobbe etter det, da, eller? Er det sånn der? Ja, fordi det du må gjøre er å se for deg den tingen her, og så må du trigge en følelse også opp mot det målet her. Så du må trigge det, du må skape det her som et minne i systemet ditt, mer eller mindre. Men alt sammen da, det starter med en målsetning. Fordi denne suksessmekanismen, eller det veiledningssystemet, det opererer som en type servostyring. Så det vi gjør er at når du har satt deg et mål som du har lyst til å oppnå, og du visualiserer det her ofte, sånn at du gjør systemet ditt kjent med hvor det er du har lyst til å ende opp, da har du på en måte en rød tråd å følge. Og det betyr at den servomekanismen, altså underbevisstheten din, plantegningen din, den kan begynne å oppdatere seg mot det målet her, og da vil den også begynne å styre deg i den retningen her. Mm. For mange av de prosessene her er jo ting som skjer, det er jo ikke bevisste prosesser. Det er jo, du tar et bevisst valg med å begynne å visualisere og impregnere systemet ditt med et visst mål eller en målsetning. Og så skal jo da servomekanismen, veiledningssystemet ditt etterpå, skal jo begynne å operere i tråd med det målet du har satt deg for. Ja, ikke sant? Så det er litt derfor man, hvis du har lyst til å bli suksessfull, så sier jo alle at du lev deretter, ikke sant? Gå og sett deg i den der Rolls-Royce-en på bilforhandleren og kjenn på hvordan det faktisk føles å sitte i den Rolls-Royce-en, lukt på lukt der, liksom, og bli kjent med det da. Bestille en førsteklasses billett og fly det i stedet for vanlig flybillett. Mm. Og kjenn på det da, hvordan det faktisk er, for det er jo der du skal havne en gang, og det å faktisk bli kjent med den følelsen, den vil jo hjelpe den da, til å komme dit du vil. Definitivt. Ja. Helt klart. Og en annen ting også er at du, hvis du gjør noe bra, så vil systemet ditt memorere det for senere bruk. Så når du gjør en god ting, og du oppnår en eller annen form for suksess, samme hva det er, om du lager et godt måltid for den saks skyld, da. Når du gjør gode ting, så skal du dvele på de gode tingene du gjør for å bygge opp det i systemet ditt også. Og ikke altså, sånn som vi alltid gjør. Ja. Hvis vi feiler på en ting, så tenker vi på at vi har feilet på den tingen 100 ganger. Ja. Så det du gjør, det er at du impregnerer da den plantegningen din ja. Med alle gangene du har feilet. Og ikke bare det, når du har feilet en gang, så utsetter du underbevisstheten din for det 100 ganger. Mm. Det er ganske vilt altså, at vi gjør det med oss selv. Ja, ja. Det er det. Man, vi skader oss jo. Ja, det er akkurat det vi gjør. Altså, det er en veldig nedbrytende prosess. Det er det. Så det, man skal gjøre, det er å bryte opp i det, slutte å fokusere på de negative tingene, og så heller fokusere på de tingene man har fått til, og de tingene man gjør bra. At det er de tingene man dveler over. Ja, ikke sant? Da gir du perfekt mening med den der cookie jar nå, da. Å ha den, ha den med alle de tingene du har klart å oppnå, da, som var veldig tungt, men du klarte det, og det å kunne gå tilbake og hente de minnene der, da. Å se på dem og faktisk føle på det igjen, det må være med å styrke den der blueprinten så veldig. Definitivt. Ja. Den cookie jarn, det er et veldig, veldig godt eksempel. Ja. Og du kan tenke deg, altså, hvis du hadde hatt en cookie jar nå, med alle de utfordringene som vi har holdt på med, alle de tingene som du har fått til der, og ikke minst ting som du har fått til utenfor det også, for du har gjort mye bra der også. Ja. Og da er det sånn, hvis du har alle de i den cookie jarn, og du baserer deg på de tingene der, så er du en ganske bra fyr. Ja, det er veldig sant, altså. Ja. Fader. Jeg tror nesten jeg skal lage meg en sånn cookie jar, bare for å ha det. Så jeg kan ta ned den innimellom og lese de tingene jeg faktisk har oppnådd. Ja. Det er veldig lett å tenke tilbake på det, sånn som challengen, liksom, at det her har jeg gjort, men det å faktisk lese den lappen da, som du har skrevet, kanskje signert med dato til og med, det kan være kult. Ja, jeg er veldig enig. For det er ting man glemmer ofte da. Ja, det er det. Og hvis man har en dårlig periode også, hvis det er mye dritt som har skjedd, for det kan jo være de periodene de kommer jo dem også. Selvfølgelig. Så kan det jo være veldig greit å ha den, bla opp i alle de positive tingene, spesielt hvis du begynner å tvile på deg selv, så kan du dra frem den og bygge opp den selvtilliten igjen, fordi du er faktisk en jævlig awesome type. Det er sykt, altså. Ja, kult. Ja. Ja, da kommer det plutselig et minne som bare, det var jo mye verre enn den situasjonen du sitter i nå. Så det du egentlig facer nå, som du tenker er ganske hardt, det er ikke så hardt allikevel. Nei, ja. Veldig godt poeng. Så det er på en måte steg 1. Du må først vite at du har den mekanismen der, og så må du visualisere det du har lyst til å styre, det du vil at den servomekanismen her skal styre deg mot. Ja, ikke sant? For det er jo viktig å definere. Ja, men hvordan blir det da? Altså, det du vil at den skal styre, altså egenskapene dine, basically, for å komme dit du vil, eller hvordan?
Nei, altså du ser for deg selv i forhold til, altså hvis du har lyst til å bli økonomisk suksessrik, så vil du jo se for deg selv, altså hvis du har lyst til å bli det ved å starte en business, så må du jo se for deg selv at du har startet en vellykket business, for eksempel, eller at du sitter, ja, se for deg at du sitter ute på plattingen på nye, fine funkisboligen din, som er akkurat i henhold til sånn som du hadde sett det for deg. Ja, det gjør jeg ofte. Ja, ja, ikke sant? Ellers så kan det være, hvis du har lyst til å bli en ekstremt god foreleser, så kan du se for at du står foran det publikummet som du står og prater for, og du ser på ansiktsuttrykket når du er ferdig å prate, at det her var ekstremt bra, kanskje til og med for en stående applaus. Ja. Du kan, hvis du har lyst til å bli en kjendis, for de som har lyst til å bli det, så kan du se for at du går ned over gata, og at alle sammen kjenner deg igjen. Og i en veldig positiv setting. Ja. Så altså du må jo velge å definere det her helt selv, men det skal da oppleves som, du skal se det for deg som om du allerede har oppnådd det. Ja, ikke sant? Så at du allerede gjør det. Ja, altså du kjenner den følelsen av å sitte ute på den plattingen og på det nye huset ditt. Definitivt. Du kjenner den følelsen når du visualiserer det. Definitivt. Ja, kult. Det er det. Så neste steg, når du da har oppnådd dette korrekte mentale bildet av dit du har lyst til å gå, og altså du kan jo ha flere også, bare så det er sagt, men de må jo være i tråd med hverandre. Du kan ikke i det ene øyeblikket se for deg at du skal være verdens hyggeligste, og av en eller annen grunn skal du se for deg at du er et rasshøl i andre. Altså det blir jo to motstridende ting. Så selvfølgelig vil det skape problemer. Da vil du bare forvirre hele systemet ditt. Mm. Og det vil jeg egentlig tro at de fleste av oss gjør i dag også. At vi forvirrer det systemet her. Ja, at du vil for mye. Ja, også at du vil for mye greier. At du egentlig ikke har tenkt helt over hva er det du virkelig vil. Mm. Så i det ene øyeblikket så vil du en ting, og fem uker etterpå så vil du en helt annen ting. Ja. Og fem uker etter der igjen så vil du en tredje ting, og så kanskje du er tilbake på den første tingen, og så har du fem andre ting som du prioriterer å bruke tid på, som drar deg i forskjellige retninger. Og så er det sånn, det er ingenting da som drar deg i en og samme retningen mot det samme overordnet målet ditt. Jeg tror det er veldig lett å havne der. Jeg tenker med meg selv da, altså det er ofte jeg tenker at det der kunne jeg tenkt meg å gjøre, men da har jeg det nå, at ja, men det får skje etter vi har kommet dit vi først skal komme da. Da kan man bruke det man har klart å oppnå ved å nå det første målet, med å så gå videre til de andre tingene jeg har lyst til å gjøre da. Ja. Ja, jeg føler at den tankegangen er ganske klar nå. Ja, og det tror jeg er ekstremt viktig også. Ja. Og se for deg at du ikke har en type, et overordnet bilde av hvor det er du har lyst til å være om si 10, 15, 20 år. Mm. Hvis ikke du har det, så kan det komme en person, en kompis, en god venn, spørre om du har lyst til å være med på en aktivitet, for eksempel paddeltennis, bare for å ta det som et eksempel. Og så synes du paddeltennis, det synes du var jævlig gøy. Og så er du et konkurransemenneske, så du har ikke lyst til å suge i paddeltennis heller, så du må jo øve litt. Så da endte det brått med, ettersom den personen spurte deg om du ville være med på den aktiviteten. Du synes det var gøy, og nå spiller du brått paddeltennis 3 dager i uka. Så du bruker i hvert fall 6 timer av uka di, pluss x antall 1000 kroner, på den hobbyen her. Ja, fordi sant? En kompis av deg introduserte deg for det, tilfeldigvis. Jeg tenkte det. For så fort den veien tok en sving, liksom. Ja, ja, veldig. Shit. Og jeg sier ikke at det er noe feil i det å spille paddeltennis, men det er feil å bruke 6 timer av uka di på å spille paddeltennis, hvis du egentlig, innerst inne, har lyst til å oppnå noe helt annet enn det du får ut av å spille paddeltennis. Ja, ja, det er ikke det du burde prioritere da. Det er det ikke, absolutt ikke. Og det var der egentlig det problemet her kommer inn, med at vi blir dratt i alle retninger, så uka di, tida di, det blir så stykket opp mot sånne her forskjellige ting. Det er vanskelig å si nei, vet du. Veldig vanskelig. Ja, det er det. Det er mange ganger man får spørsmål om å være med på noe, og jeg jo får det, og jeg har fått det mange ganger, og jeg har sagt ja til veldig mye, men nå i siste så blir det litt sånn der... Men Vegard, altså kan du faktisk si ja til det her liksom? Fordi det kommer til å ta veldig mye tid. Og jeg, fader, altså, det er ofte jeg føler at jeg har ikke tid til å bli på det igjen her, altså jeg kan ikke gjøre det liksom. Sånn er det bare. Ja. Ja, og jeg føler at veldig mange er dårlige til å tenke det. Ja, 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 absolutt. Og jeg har merket veldig stor forskjell på meg selv også, for jeg også har hatt akkurat samme greie. Jeg har blitt med på alt mulig rart, brukt masse tid på alt mulig rart, og jeg misforstår meg, jeg har vært fornøyd med det. Mm. Men nå, som jeg har denne overordnet forestillingen om hvor det er jeg har lyst til å ende opp igjen, så er det veldig lett for meg å se, er det her i tråd med det målet og den kursen jeg egentlig er på vei, eller drar det her meg i en annen retning? Og så du får på en måte et rammeverk da, som er med på å hjelpe deg å styre egentlig, og ta de avgjørelsene for deg. Så det blir veldig, veldig lett. Ja, men det er ikke den aktiviteten en av de tingene som er med da, på å føre deg den veien du skal. Absolutt. Ja.
Det er kult. Ja. Det er jo egentlig en del av det vi akkurat hadde som svar da. Ja, ja, definitivt. Ja. Og da har du jo, fordi det er jo enda mer konkret, enda mer bevisst når du tar det valget, men så har du alle disse små ubevisste valgene som du tar. Mm. Altså, hvor er det du går hen? Hvilke situasjoner er det du plasserer deg i? Hvilke mennesker er det du velger å ta kontakt med? Mm. Altså, det er så mye... Altså, brått så får du en hunch, ikke sant, på at du skal gjøre et eller annet. Hvorfor får du den hunchen? Hva kommer den da? Ja. Ja. Hvorfor fikk du brått en hunch om å skrive til den personen, eller ringe den personen, eller tenke at, vet du hva, den eventen her bør vi dra på. Hvorfor? Hvorfor får du de hunchene? Det er fordi systemet ditt forteller deg at her er det noe. Ja, ikke sant? Ja, der har du den innvendige mekanismen, da, underbevisstheten din, som er med å styre deg i en eller annen retning, basert på den inputen som du i utgangspunktet har gitt den fra før, eller mange andre, etter spørs hvor flink du er med å, vet du, ja, hva skal jeg si, finkjemme eller filtrere, ja, filtrere det, filtrere ja. Det ja. Som kommer inn. Hva er det som kommer fra deg, og hva er det som kommer fra andre, for eksempel? Mm. Ja. Hva er det du vil ha inn her, da? Det er noe med det. Ja. Så, ja. Så den er veldig viktig å bite seg merke i. Det neste er at du skal dehypnotisere deg selv fra negative forestillinger. Ja, ok. Ofte så går jo vi rundt og føler mindre verd ved ja. Oss selv, så vi får et type sånn mindre verdighetskompleks. Ja, små menn. Lillemannssyndrom. Ja. Så ja, men det kan jo være en legit greie, det. Definitivt. Altså at du føler deg mindre verdig fordi du er liten. Ja. Definitivt. Så, men ofte så går man rundt og ja, føler disse mindreverdighetskompleksene, men det er følelsene som skaper komplekset. Det er ikke det at du nødvendigvis har en egenskap eller karakteristikk som gjør at du fortjener å føle dette mindreverdet. Mm. Så se for deg hvis noen sier noe dritt til deg, ja. Og hvis du tar deg nær av det, eller om du ikke tar deg nær av det, hvis noen hadde sagt til deg, hvis noen hadde kalt deg fet da, Vegard, hvis noen hadde kalt deg feit, hadde du blitt lei deg da? Nei, nei. Det er ikke. Hvorfor hadde du ikke blitt lei deg? Ja, jeg tenkte, ja, men jeg er jo ikke fet. Så ja, men du, nå tar du feil, altså, jeg er ikke syk, så ja. Jeg hadde ikke tatt meg nær av det, det hadde jeg ikke. Nei, ikke sant? Og det er fordi du overhovedet ikke føler deg syk, ja. Ja, så du hadde ikke tatt deg nær av det. Nei. Men hvis du hadde vært fet, og noen hadde kalt deg fet, og hvis du ikke har veldig mye selvironi, spørs om måten den personen sier det på også, selvfølgelig om det er en spøk eller ikke, men poenget er at da du mest sannsynlig tatt deg nær av det, og det er fordi du føler at det treffer, du føler det er sant. Ja, ja, men det synes jeg man burde også, være helt ærlig, ja. Når du er fet da. Ja. Fet meg er farlig, folkens, det er det. Ja, det er faktisk ikke... Så det burde faktisk... treffe litt. Ja. Er, ja, fair enough. Men så greier det til, det er meningen vi legger noe, som har noe å si. Hvis noen hadde kalt deg noe sinnssyke greier på et språk du ikke skjønte, så hadde du tenkt, fuck you da. Ja. Ja, hva faen liksom. Men hvis noen hadde sagt det på et språk du skjønte, hvor du faktisk skjønte meldingen deres, du kunne si akkurat det samme greiene, men nå forstår du det, og du velger å ta deg nær av det, så nå begynner du å føle deg dritt også. Føler på denne. Men det starter med måten vi tar imot den beskjeden på. Ja, ikke sant? Mhm. Så du burde egentlig, altså hvis det er noen som sier et eller annet da, at ja, du suger til den jobben du gjør da, så burde du egentlig ta litt tid da, og gå inn i deg selv og tenke, ja, men gjør jeg faktisk det? Eller er det her bare noe man skyter fra hofta liksom? Ja. Ja. Så du bør faktisk, ja, ordentlig føle på den da, og tenke at om det stemmer, eller om det ikke gjør det, og ta det derfra. Ja, ja. Men du kan tenke deg også, hvis noen sier noe til deg også, så er det jo sånn, ok, hvor mye skal man bry seg om hva andre sier, hvis det er en random person som sier noe dritt til deg, og så aner du ikke hvem personen er, du aner ingenting om personen, du aner ikke bakgrunnen eller noen ting for at den personen sa det den sa. Mm. Hvor mye vekt skal man faktisk ilegge akkurat den casen der også? Det skal du ikke legge mye vekt på i det hele tatt. Nei. Det er den typiske hateren på internett, for eksempel. Yes, ja. Det er jo det. Så det har jo selvfølgelig mye å si, og hvem er det som faktisk gir deg feedbacken? Mhm. Men til syvende og sist da, så er det du selv som velger å reagere på en ting. Det er du som velger å legge en mening i noe. Mm. Og det er det som trigger de negative følelsene hos deg også. Ja, ikke sant? Så det med, ja, hvis noen sier noe crap til deg, prøv å vride om, ikke fokusere på det, men heller fokusere på de positive tingene med deg selv. Og så er det det også i forhold til hvem du sammenligner deg selv med. Mm. Ikke sammenligne deg selv med folk som er langt fremme. Folk som har, altså hvis du ser noen kjører en fet bil, sånn, som regel
som regel, ja. Så er de 50-60 pluss. Ja, som ja. Regel. Som regel. Ja. Og så har du noen unntak. Mm. Men som regel er de 50-60 pluss. Ja. Og så går man kanskje og tenker, ah, fuck, hvorfor har ikke jeg den bilen? Så er det sånn, ok, men vil du være 60 år og ha den bilen? Nei, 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 ikke faen. Jeg vil ikke gi frem meg alderen min. Nei, ikke sant? Men den personen her er 30 år lengre frem i livet enn deg. Som 30 år, så bør du sørge for at du også har en sånn bil. Mm. Men det har noe med å sammenligne deg selv med deg selv, dem som faktisk har det samme utgangspunktet og de samme premissene for å få til det samme som det du kan få til. Ja. Ikke sammenligne deg selv med noen som kommer fra et helt annet sted, har en helt annen bakgrunn, har helt andre skills, har en helt annen alder. Det er så mye som spiller inn. Ja, ja også, men det er litt vanskelig da, å ikke gjøre det. Det er jo, man gjør det jo egentlig hele tiden. Ja. Når du ser en fyr som kjører rundt i den fete bilen, så kjører du en gammel kassebil, liksom. Så enten så bare snur man om til det positive og later som at du kjører rundt i en fet bil selv. Ja. For det hender at vi gjør. Ja, ja, ja. Men det er utrolig vanskelig å la være. Altså, det er akkurat som Andrew Tate, det som ble forbannet når han kjørte rundt med den gamle bilen sin. Og så han svensken komme... om det var i staten eller England eller hvor det var, det husker jeg ikke, men med svenske skilter, og kjørt den fete bilen der helt fra Sverige da, med hvor det er fine blondina i, og han bare sitter der og, hvorfor kjører jeg rundt i den crappy bilen her, mens han har den fete? Det er veldig enkelt å tenke det. Ja. Det er det. Men det burde jo trigge noe det da. Ja. Det er veldig sant, å bruke det til som motivasjon. Mm. Det er jo en fair greie, det å bruke det som motivasjon på å faktisk komme dit. Men, det er, når det blir negativt, er jo når du føler deg mindre verdt fordi du ikke har fått den allerede. Ja, jeg kommer aldri dit liksom. Nei, hvis man begynner å tenke sånn eller at du er rabba som ikke har det allerede og ja, gå ned den der slippery slopen der, da blir det fort veldig negativt. Men hvis du tar det til deg, bruker det som motivasjon med sammenligningsgrunnlaget ditt bør være deg selv i forhold til hvordan du føler deg. Du kan jo bli forbannet fordi de har det, men igjen, hvis du tar det til deg, og bruker det som motivasjon for å få det til selv, så er det en veldig, hva skal jeg si, en god utnyttelse av den aggresjonen, vil jeg jo påstå. Mens, ja, men igjen, hvis du føler deg mindre verdt, som ikke har oppnådd det allerede, da går du utover denne suksessmekanismen din igjen, for da vil du drive og fortelle deg selv at du er dårlig, du er mindre verdt, du får ikke til ting, du er ikke like suksessrik som de andre rundt deg, du burde ha fått det mer, og da er den dialogen der i gang, da er det det du impregnerer denne plantegningen din med, og du tegner opp en dårlig blueprint for fremtiden din. Ja, ikke sant? I stedet så burde du faktisk se han fyren da, og så burde du... Det er da du burde bare sette deg ned og tenke, ok, hva er det jeg faktisk kan gjøre for å komme til det samme punktet som han fyren der er? Ja, når jeg også er i den alderen da. Har jeg faktisk de egenskapene og skillset til å komme dit han er? Ja, og bare ta den ærlige samtalen der med deg selv da, og så klarer jeg faktisk det. Og med den jobben jeg har nå da, holder det til å komme dit han er, eller må jeg gjøre noen endringer der? Må jeg bytte jobb? Må jeg jobbe meg opp? Må jeg lære noe nytt da, for å klare å få en bedre stilling, så jeg kommer dit han er? Eller må jeg starte noe eget? Ja, det er ikke bare å sette seg ned og ta den diskusjonen, eller? Absolutt ikke. Nei. Men det som er veldig bra med det du gjør der, det er at du spør deg selv hele tiden, hvorfor, hvordan? Hvordan kan du oppnå det? Ikke gi deg selv alle grunner til hvorfor det ikke går. For det er jo det mange gjør når de ser en person som de kunne ønske at de var nærmere økonomisk, personlig, utseendemessig, alle disse parametrene her, så er det jo det ofte folk gjør, at de føler seg dårligere og kommer med, ikke nødvendigvis unnskyldninger engang, men bare er misfornøyde med det. De spør seg ikke selv, hvordan kan jeg bli det? Men de er bare misfornøyde med det faktum at sånn er det. Ja, ja, det passer aldri. Nei. Det er sånn, nei, det er for dyrt nå. Ja, ja. Ja. Det er alt for sent ute med å kjøpe det huset her, for nå er det for dyrt. Ja, ja. Så går det 10 år til, og så fader, hvorfor kjøpte jeg ikke det huset på den tiden der? Ja. Nettopp. Det er en typisk greie. Definitivt. Ja. Så det er alltid lett å se tilbake på den. Mm. Helt klart. Så, men ja, men det er i hvert fall tipset. Og, altså, hovednøkkelen her er å sammenligne deg selv med deg selv i går. Ikke sammenligne deg selv med alle andre rundt deg. Bruk det som motivasjon, ja, definitivt. For å se om du har blitt litt bedre nå enn det du var. Ja, ja, fordi da betyr det jo per definisjon at du beveger deg i riktig retning, du utvikler deg, du blir bedre. Men hvis du sammenligner deg selv med noen som alltid er milevis foran deg, så vil du jo alltid føle deg crap.
Hvis du bruker det som motivasjon, faen, jeg skal også komme dit, men du sammenligner deg selv med den du var forrige uke, den du var for et år siden, den du var for 5 år siden, og da ser du, ok, jeg beveger meg fremover, jeg beveger meg mot målet, og da har du jo en grunn til å være både stolt og fornøyd med deg selv. Ja, ja. Altså, det blir jo som en treningsplan da, når du er på trening, og du fører ned de setta du har tatt, og de vektene du har tatt, og du går gjennom det etter en hel måned, og du ser den stigningen. Og så det blir jo egentlig det samme konseptet. Definitivt. Ja. Det er akkurat det samme. Ja, kult. Helt klart. Og da, det du også gjør da, når du skriver ned de tingene her, så ser du at du har en progress hele tiden. Mm. Du har en framdrift på treningen din. Det du begynner å gjøre da, det er at du begynner å modifisere plantegningen din til å fortelle deg at du er en person som har god fremdrift på treningene, du blir sterkere og sterkere, du er en sterk fyr, og du er i form, og du begynner å gi deg selv alle disse positive tilbakemeldingene her. Og når du kommer på trening da, så er du enda mer sulten på yte, og du føler deg bra, fordi du vet at dette er noe du er god på, dette er noe du har progresjon i. Ja, veldig sant. Så der også er du med på å forme den blueprinten din, eller ja, den plantegningen din. Ja, jævlig kult. Altså når man begynner å tenke på det på den måten her, Så blir det så spennende da. Jeg kjenner at jeg blir jo gira bare å sitte og snakke om det. Ja, det er som er så fett også, for det er som du sier, det er spennende. Mm. Fordi det betyr i og for seg at du kan lage, altså du kan skape den personen du ønsker å skape. Ja, det er helt rett. Og det er jo en jævla superpower i seg selv. Ja, og det må være en åpenbaring for veldig mange å skjønne det da, at man faktisk kan skape den personen du vil bli, og du ikke er dømt til å gå den veien da, som alle før deg har gått, ikke sant? For det er jo typisk det, at du bare blir satt i en bas, holdt jeg på å si, en kategori, du er den personen du, sånn er det liksom, du skal bare følge den veien der, du får ikke lov til å bli noe mer. Mm. Det er jo veldig mange som tenker på den måten her, ikke at du kanskje ikke får lov til å bli noe mer, at du ikke klarer å bli noe mer, kanskje? Ja, ja. Ja. Det er helt klart, ja. Og du har jo basically, når folk forteller deg det hele tiden, så sier de jo indirekte også at du ikke får lov å bli det, fordi de har satt disse mentale sperringene i sinnet ditt allerede, som setter masse, masse begrensninger på deg selv. Helt klart. Fader, det er jo bare den der, når du er på jobb da, og du forteller kollegaene dine at folkens, jeg skal starte noe eget, og de bare, ja, men det burde du ikke gjøre. Nå burde du har en sikker stilling her, som det kommer aldri til å være manko på jobb her, liksom. Den kommer du til å beholde. Og det å stikke ut og starte noe eget, det er skummelt, og det er vanskelig. Er du god nok til å faktisk klare det, liksom? Da kommer det veldig mange spørsmål, da. Og da blir du igjen den, da, at du skal klare å ikke ta deg nær av det, og ikke la det synke inn. Ja. Ja, den er vanskelig. Veldig vanskelig. Ja. Og der kommer jo egentlig masse kommentarer til det der. Det ene er jo at ofte så vil jo folk provisere sine shortcomings over på andre. Mm. Så hvis du er usikker selv, så vil du speile den usikkerheten over til andre. Ja. Så hvis du er redd for å ta sjanser, så vil du også prøve å påvirke de rundt deg til å ikke ta sjanser. Fordi hvis du, Vegard, hvis jeg jobber sammen med deg, og jeg egentlig ikke tør å ta sjanser, men jeg også innerst inne har noen drømmer som jeg hadde håpet jeg kunne oppnå, men så tør jeg ikke å ta det steget. Hvis du går foran og tar det steget, så slipper du basically meg i trynet på grunn av usikkerheten min. Og det er jo derfor man ofte reagerer på den måten også, fordi det speiles over på deg selv, og da vet jo jeg at, Vegard, han er tøffere enn meg, han tør å gjøre de tingene her, som jeg ikke tør å gjøre, og det blir jeg grint av. Ja, det er sant, det er egentlig hos meg problemet her. Ja. Da skjønner du selv at fader, altså, det er jo faktisk mulig, men jeg må jobbe for det. Det er noe med det. Jeg må ta den sjansen. Ja, og hvis man sier det er mulig også, så har man ingen unnskyldning lenger, så den er litt skummel bare den. Ja, ja, ja. Det er det. Men det neste er hvordan man kan benytte kraften av rasjonell tenking opp i det greiene her. Ok. Og det er, i forhold til det vi har snakket om, i forhold til det med å dvele over suksessen dine, og ikke over feilene du gjør. For det har vi med å se på, det snakket vi faktisk om den der, når vi hadde det med stoisismen også. Ja. Det å se på feilene og hinderne som dukker opp, og se på det som en del av prosessen, og ikke se på det som at det faktisk ødelegger prosessen din. Nei, det er en del av reisen. Det er akkurat det der, å overkomme de, det er en del av veien mot målet. Mm. Så da å se på det som det der, at du overkommer disse hinderne, og skaper suksesser ut fra det, små suksesser, og det er det du dveler over. Ikke de gangene du feiler, og hvis du feiler, ok, da tar du et steg tilbake, og så må du bare anerkjenne, det her er en naturlig del av prosessen
mot å nå målet. Ja, pivotering heter det. Ja, nettopp, det er det du gjør. Ja. Når du, altså når du øver på ting, altså uansett hva det er vi øver på, ja. Det er jo prosessen ved å feile gjentatte ganger frem til du får til det som du prøver på. Mm-hmm. Det er jo å øve. Ja, du skal feile. Ja. Ja, da lærer du jo. Definitivt. Det er jo det, det, er det alle sier, altså du burde nesten være glad når du feiler på en måte, for da vet du at det er greit, da har jeg lært av denne situasjonen her, da vet jeg det til neste gang jeg prøver noe nytt, da kommer jeg enda lenger. Definitivt. Ja. Og tar med den der selvtilliten inn i det neste. Ja, ja, du bare fyller opp den verktøykassa din, det er det du gjør. Yes. Ja. Så det han sier da, bare for å lese det, så sier han at det sekundet vi bestemmer oss for å ikke la fortiden ha noe makt over oss lenger, er det sekundet feil i fortiden vår mister makten over oss. Ja, ikke sant? Så han mener helt seriøst at det her er et bevisst valg. Det er 100% ditt valg. Enten kan du drive og dvele over all dritten som har skjedd i fortiden din, eller så kan du slutte å dvele over det, og heller ha fokus på nuet, og bevege deg fremover. Ja. Ikke leve i fortiden din om alle feilene, alle tingene som har skjedd i fortiden. Ikke la det definere deg lenger. Nei, men blir ikke det litt sånn den der nyball-greia som idrettsutøverne gjør? Definitivt. Ja. Bare slutt å tenke på den der, og start på nytt. Eller, ja, ja, ja. Eller ikke tenk på det som skjedde akkurat da, men, eller for mange år siden, men bare gønn på og rens tanken dine. Ja, ja. 100%. Det er et veldig, veldig godt prinsipp det han Jonas ville komme der. Ja, det. Fordi jeg merker at det går igjen i mange av de tingene som vi snakker om. Absolutt. Så det han sier er at i forhold til det å effektivt kunne endre da, et tankesett eller et mønster som du har, så hvis det er en ting som har vært med deg i lang, lang, lang tid, typ fra du var liten, da, så har du bygget opp et eller annet mønster. Altså det er jo, som jeg snakket om tidligere også, du sementerer jo det her ved hjelp av å bygge de synapsene i hjernen din, så sementerer du de mønstrene her, og de blir ikke borte. Det eneste du kan gjøre, det er å erstatte de med noen sterkere synapser, som tar tid å bygge opp. Og det også tenker jeg at det er en sånn, hva skal jeg si, en sånn grunnleggende greie å ha forståelse for om hvordan det fungerer i hjernen din, for da blir du så mye mer bevisst på hvilke tanker du lar slippe til, hva du velger å skyve til sides, at du får mye bedre kontroll på den prosessen oppi her. Ja, ikke sant? Så, for hvis du vet at hver gang du tenker på den tingen, eller tenker å gjøre en ting som du egentlig har sagt til deg selv at du ikke skal gjøre, så gjør du det vanskeligere for deg selv, fordi du driver og fyrer disse synapsene. Så ville du jo vært mye mer forsiktig med hva det er du faktisk velger å underholde av tanker og følelser. Ja. Så det han sier er at det med å knytte den der dype følelsen til det målet ditt, eller det mønstret som du ønsker å forandre, og det må ikke nødvendigvis være et sånn gigantisk stort overordnet mål. Si at du har en eller annen personlighetsgreie som du ikke er fornøyd med. En eller annen si at du sliter med selvtillit, for eksempel. Si at når du går på bussen, så ser du kun ned i gulvet, du ser ikke på de menneskene som går inn der, fordi du har dårlig selvtillit. Ja. Ok, se for deg da at du faktisk går på bussen, og du tar og har øyekontakt med begge rekkene, og før du finner deg en plass og setter deg ned. Visualiser den, og så visualiserer du den gode følelsen. Du kan til og med visualisere at du faktisk smiler til ja, for du smiler og du får noen varme smil tilbake, og de bare anerkjenner deg som person, og så får du den, trigger du den gode følelsen, for følelsen også er nøkkelen her i forhold til det å impregnere underbevisstheten din, den nye plantegningen, for oppdatert den, så må du knytte en følelse til det du visualiserer, og det er sånn du på en måte kommer ned i underbevisstheten din og får bygget opp. Altså jeg er ikke helt sikker på hvordan det på en måte teknisk fungerer, men jeg kan jo se for meg at disse kokain er et godt eksempel i forhold til det, hvor mye dopamin det skiller ut. Ja. Og når du da gjør en ting, og så drar noen en stripe kokain, så vil det gi deg en enorm sånn takknemlighetsfølelse over at det her, det vil egentlig fortelle hjernen din at du har gjort noe kjempebra før det her, fordi du får den her sinnssyke dopamin-rewarden. Og den vil jo da sementere det mønstret her veldig hurtig hos deg, fordi kroppen din fikk en så god feedback, at det her ønsker jo kroppen din å automatisere for deg, fordi det her ga deg en så god følelse. Ja. Og jeg tror det er litt av det samme du trigger når du trigger det her med en følelse, da, at du faktisk bygger opp et sterkere, det er lettere å sementere det enn hvis du bare tenker helt random på
målet ditt, og så hopper du fort videre til en annen ting. Altså, det blir på en måte ikke like, hva skal jeg si, det fester seg ikke like dypt da, det gjør ikke en like stor, det har ikke en like stor påvirkning på det. Det vil ikke bli et resultat på den måten da. Er det ikke sånn da? Tanker pluss følelser blir et resultat. Er det ikke sånn det funker? Det... Type tiltrekningsloven liksom. Jo, og ja. det er jo egentlig litt inne på det her, ja. Det også, i forhold til de, ja, at du knytter det opp mot en følelse rett og slett, da. Ja. Og det gjør det mye mer ekte for deg, da er det ikke bare opp i hodet ditt der lenger, men du føler det faktisk i systemet ditt også. Du kjenner det jo. Yes. Det er jo, det blir jo egentlig som at du kan jo, du kan tenke, og så hvordan blir det, du kan tenke at du gjør en ting og føler på den tingen, og det har vi også snakket om før, at hjernen din, aktiviteten i hjernen er jo helt lik, så når du tenker og føler på den tingen kontra når du faktisk gjør det, så er det er samme aktiviteten i hjernen din når du tenker og føler på det, kontra når du gjør det. Yes. Så hvis du tenker og føler på at du skal gjøre en ting, så blir du kjent med det da, hjernen din, det er samme aktivitet der, kontra når du har det. Ja, ja, definitivt. Man må bare bli kjent med det da. Ja, helt klart. Det er akkurat det man må. Se for deg en kid som spiller fotball. Da. Se for deg Haaland, da, som er ekstremt god fotballspiller. Han skårer jo som bare det. Ja. Han, se for deg når han var liten og først begynte å spille fotball. Så begynte han å skyte. Han spilte veldig mye fotball. Fikk hele tiden bekreftet at han var en fotballspiller som ble bedre og bedre, skåret mål, fikk den dopamin-releasen som er med å sementere den gode følelsen, som er med å sementere dette mønstret i han, og som er med å bygge opp denne blueprinten og sånn. Så hele livet når han har drevet å spille fotball, alle de positive tilbakemeldingene han har fått, alle applausene fra publikum, alle øvelsene som han har gjort, som han har sett at det har betalt den senere, eller som han har fått betalt for senere, alle målene han skårer, alle kampene han har spilt, alle opplevelsene hans rundt det her, da. Alt det her, alle de treningene, det har vært med på å bygge opp hans plantegning i forhold til å bli en av verdens beste fotballspillere. Det er helt rått. Og da er det på en måte veldig logisk når man tenker sånn på det, i forhold til det at ja, hvis du holder på med ting, selvfølgelig blir du bedre i den tingen. Yes. Men du oppdaterer også underbevisstheten din, selvbildet ditt, i forhold til hvem er det du faktisk er som person. Og det vil jo hjelpe deg mot å faktisk nå det nivået som du føler at du hører hjemme. Ja. Og da er det jo, når du da ser på det som et sånt, et praktisk, fysisk eksempel i forhold til en fotballspiller, så er jo det greit nok det. Men da kommer du jo inn på det du akkurat sa nå, i forhold til at det du forestiller deg, det er faktisk ekte det også. Ja. Hjernen din og nervesystemet ditt klarer ikke å skille på de tingene som du forestiller deg, og de tingene som faktisk skjer med deg. Og når du vet det, da gir det mening å begynne å preppe systemet ditt for en bedre versjon av deg selv, eller for et bedre mål for fremtiden. At du i hvert fall har et veldig bevisst forhold til det. Og det er jo en tanke du kan leke med også mye, i forhold til det, ok, hvordan vil du faktisk at den perfekte fremtiden din skal være? Og leke med den tanken der, se for deg litt forskjellige ting, hva er det du hadde likt, hva er det du ikke hadde likt, hva skulle du dreve med, hvordan skulle huset ditt sett ut, hvilke biler skulle du ha, hvilke venner skulle du ha, altså, hvor bor du hen? Alle de tingene her, det er på en måte, ja, hvor kult er det ikke å drive og leke med de tankene liksom? Det er dritfett, det er det. Altså, jeg har bestemt meg for 3 biler som jeg skal ha. Ja. Jeg har det. Det er jævlig fett egentlig. Det har jeg tenkt mye på, så de er bankers. Ja. Ja, dem skal jeg ha da jeg blir eldre. Jeg skal ha dem i løpet av min livstid, så skal de bilene vært innom meg, alle 3 samtidig. Fett. Ja. Det er dritkult. Det skal stå i garasjen min, liksom. Det, sånn, det gleder jeg meg til å se det synet der, for det er det jeg har sett opp i hodet mitt mange ganger. Da. Det er bare å åpne garasjen, så står de der. Det er jævlig kult. Dritfett. Da gleder jeg meg til det skjer, Vegard. Ja. Da får du gi meg en heads up også. Altså, dude, det er det her jeg så for meg. Ja, det er sant, ass. Det er faen meg sant. Ser jeg frem til. Ja. Så sier han, i forhold til det med alt du tenker over at du skal gjøre, tenk på det som enkelt, ikke tenk på det som vanskelig, ikke tenk på det som forbannet krevende og alt mulig, bare sett i gang med det, men tenk på det som enkelt, for da blir det faktisk mye enklere også. Så det er, altså, alt starter her oppe med måten du ser på ting, og hvilke egenskaper du velger å tillegge ting, eller ilegge ting. Mm. Det er det som er med å styre hvor enkel, eller hvor hard prosessen blir, og også resultatet som du får ut av det. Ja. Så den er, grei å ta med seg. Den er det, helt klart.
Det andre han sier er at du skal slappe av og la disse suksessmekanismene, eller suksessmekanismene, ta over for deg. Ok, hvordan da? Og det han mener er at i forhold til at du, vi alltid har vi problemene og oppgavene våre langt fremme i panna, og vi prøver bevisst med bevisstheten vår, ikke underbevisstheten vår, men med bevisstheten vår, prøver vi alltid å løse disse problemene. Så vi bruker masse ressurser, masse energi på å prøve å løse de problemene der og da. Ja. Det han sier som tips, det er å la, altså når du på en måte har forankret det målet og det resultatet som du ønsker å oppnå, så mener han at du skal stole mer på den servomekanismen, den suksessmekanismen som er i kroppen din. For når du har plantet det frøet, og fått forankret det i denne blueprinten din, eller plantegningen din, så vil systemet ditt jobbe for å løse det for deg. Og da, er det ikke, da gir det ikke mening å bruke så mye tid og ressurser, med mindre du har en deadline på deg som er veldig kort, og du bare må kjøre på da. Men med mindre det er det som er tilfellet, så gir det ikke mening å bruke alle den bevisste tankekraften din på det. Da bør du heller ha et litt mer avslappet forhold til det, og så la systemet ditt jobbe for å komme opp med løsningen for deg. Ja, men hvordan får du det å synke bedre inn da? Altså er det litt sånn sove på det, og så la det trekke seg litt inn på den måten, og så kan du tenke litt på det dagen etterpå, uka etterpå, og så liksom ikke bruke så mye energi på det der og da, men ha litt grann på det hele tiden, eller hva er tanken der? Det er et veldig godt poeng, det med å faktisk legge deg og sove på det. Ja. Det er jo noe man hører, å sove på det. Ja. Og det er ekstremt mange oppfinnelser i verden som har kommet av drømmene til folk, ja, som har drømt opp. Ja. Det er helt rått, altså jeg leste om en person som, han drev med sånn, hva heter det for noe, når du graver ut fossiler og sånt. Ja, arkeolog. Ting. Arkeolog, ja, ja, ja. Og han drev å jobbe med en slags, jeg tror det var en slags, nei, en fisk. En fisk, ja, okay, tror jeg det var. Ja, en fisk. Og så måtte han stoppe arbeidet sitt, fordi han visste ikke, han klarte ikke å se for seg hvor resten av den fisken her bevegde seg. Så han hadde ikke peiling på hvor resten av på en måte beina gikk. Så han måtte stoppe prosessen med å fortsette å grave ut fisken med frykt da, for at han kom til å ødelegge dette fossilet. Og han la seg og sov, og han drev og tenkte mye da på hvordan det her kunne se ut. Og brått en natt, så bare så han fisken, og så våkna han opp, og så tenkte han, ok, det var spesielt liksom, så skulle han, jeg husker ikke om han la seg sove videre, og så skulle han liksom tegne det ned i morgen, men da husker han ikke hvordan han så ut. Nei. Det var noe i den duren der. Og så hadde det skjedd en gang til, at den fisken dukket opp i sinnet hans, og da, jeg tror det her skjedde tre ganger, jeg er litt usikker, kan det ha skjedd to ganger, så altså kanskje jeg overdriver litt, men si det skjedde tre ganger, ja, høres kulere ut. Ja, det gjør det. Og så skjedde det gang nummer to, og da klarte han heller ikke å få, jeg tror han skriblet ned deler av den fisken her, eller et eller annet sånt da, på et papir som han fant, men han klarte ikke å huske hele greia. Så tok han med seg blokka, på nattbordet, hadde den der klar for å tegne den fisken der med en gang han drømte om det her og våkna. Og jeg vet ikke om det var samme natt han, eller et par netter etterpå, eller hva det var. Så drømte han fisken igjen. Han klarte å tegne den opp i perfekt detalj, rett fordi han hadde notatblokka rett ved nattbordet sitt. Og kom tilbake på jobb. Og det var sånn den fisken så ut, liksom. Og det var ting som han tegnet opp på den der modellen sin, som han tenkte sånn, altså det kan ikke skje i helsike at det her stemmer da i forhold til hvor de beina går. Men det stemte. Det var noe som var helt umulig for han å se ut ifra det han hadde gravd fram der og da. Altså hva kaller man noe sånt da, tenker jeg? Hva er mulighetene for at man faktisk drømmer det her og det passer i detalj? Nei, det er et meget godt spørsmål. Ja, er det Gud? Er det mirakel? Hva tenker man om det her? Er vi såpass avanserte egentlig at det faktisk er mulig? Det er et godt spørsmål. Ja. Et veldig godt spørsmål. Jeg har masse tanker om det selv, ja. men man har ikke peiling. Nei. Man har ikke det. Men jeg tenker, ja, Gud, den universale bevisstheten, ja, et eller annet i den duren der, det, med mangel på bedre ord. For jeg klarer ikke å forklare det, men jeg tror det er så mye med måten, hva skal jeg si, bevisstheten vår fungerer,
Så jeg tror ikke vi er i nærheten av å... Ja, vi er bare ikke i nærheten av å forstå det. Nei. Så jeg tror liksom at der, Gud da, eller den universelle bevisstheten, eller hva du vil kalle det for noe, jeg tror det er beste forklaringen vi har, fordi vi har ikke noe bedre forklaring på det. Nei, vi har ikke. Nei. Det er helt vilt. Herregud. Så, men det er ganske fascinerende. Fascinerende, det er det. Og det som er kult er at det er drøssevis av sånne her historier med folk som har drømt opp løsninger til problemene sine. Og da har de fida, ikke sant, underbevisstheten sin, de har fida denne suksessmekanismen sin med problemet, og så har de latt den jobbe for dem, og så brått så kommer den med svaret. Fader ass, ja, men det er utrolig kjekt å huske på, og gjøre det neste gang man står overfor et problem da. Bare ikke gnag for mye på det kanskje, men la underbevisten jobbe med det. Ja. Ja, shit. Ja, det må prøves. Absolutt. Ja. Og det han også sier da, det er at du skal la denne suksessmekanismen din jobbe, fordi den er laget for å jobbe i nuet. Så når du er fokusert i nuet, og du på en måte fokuserer på en ting av gangen, og du er til stede i nuet, så vil den suksessmekanismen din jobbe best. At du kan overlate et problem til den suksessmekanismen din, uten at du trenger å drive og bruke all fokus hele tiden på å på en måte prøve å løse problemet. Men hvis du tenker på det innimellom, på en avslappet måte, og bare feeder denne suksessmekanismen din, eller den servomekanismen din, eller hva du vil kalle det, feeder den med det, så vil den på sikt komme opp med løsningen. Så det eneste du trenger å gjøre da, er å være til stede i nuet, ha fokus på de tingene du driver med, så vil løsningen presentere seg for deg på et eller annet tidspunkt. For det er den du ber om. Ja, men jeg tror på det. Altså, du merker det bare, du facer en oppgave på jobb da, for eksempel. Og du, si du kommer på jobben 7:00, og så blir den oppgaven slengt i fanget ditt da, det her skal du løse. Og da kan det plutselig gå litt hett for seg, ikke sant, i starten. Men hvis du tenker at hadde jeg kommet med den oppgaven her, eller fått den oppgaven, og jeg skulle løse den i morgen, og jeg hadde tenkt på den oppgaven den dagen, og så kunne jeg sove på det og tenkt på den igjen, da hadde det null stress. Da hadde du løst den oppgaven så godt da, for det er noe med det å, du går alltid gjennom en oppgave i hodet ditt før du faktisk utfører oppgaven. Så det å få tenkt litt mer grundig på en ting, det gjør at du løser det mye enklere da, ja, enn hvis du skal tenke, eller løse oppgaven uten å få tenkt på det. Ja. Ja. Så det å dvelle litt på det, det må jo bare gjøre godt. Ja, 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 absolutt. Bruke tida litt til hjelp der. Ja. Helt klart. Det neste han prater om, det er egentlig i forhold til det å være lykkelig. Ja. Ja, for han snakker om det at det er en vane, noe man må på en måte, en vane man må tilegne seg. Å være lykkelig? Yes. Ok. Så han sier basically at du, eller da sier jeg at lykke, at det er en sinnsstemning da, altså hvor tankene våre er behagelige mesteparten av tiden, da er du lykkelig. Altså hvis de fleste tankene du har er positive og gjør deg glad, ja, ok, da er du lykkelig. Ja. Men det han sier er at å være lykkelig, at det er et valg du tar. Du må bestemme deg for å være lykkelig. Og grunnen til at han sier det også, det er at livet, altså det er en serie av problemer. Hele livet ditt, det er bare en rekke med problemer som du skal løse. Så greia er at du vil alltid, når du har løst et problem, så vil det dukke opp et nytt problem senere, som kanskje er verre eller kanskje er mindre ille. Ja. Men poenget ditt er at hvis du skal vente på alt rundt deg til å passe for at du skal være lykkelig, så du lar alt rundt deg egentlig bestemme sinnsstemningen din, det er helt feil. Du må bestemme deg for å være lykkelig. Så det er et valg. Det er et valg du tar, fordi livet er fullt av problemer. Ja, det er det. Men det er det valget der og da, da, at det har vært problem egentlig, som om du velger å angripe problemet her på en måte, og tenke, ok, hvordan skal jeg faktisk klare å løse det her, kontra at, vet du hva, det her, det passer ikke meg da. Det her gidder ikke jeg å begynne med, liksom, for det, eller det her er ikke, det her står ikke min stillingsbeskrivelse, eller hva det skal være, ikke sant? Du bare, nei, det problemet her, det funker ikke for meg, kontra bare tenke at, ok, hvordan kan vi faktisk løse det her, og bare løse det da. Det er jo noe som vil påvirke deg, i hvert fall resten av den dagen. Det er det jo. Definitivt. Ja, og som vil påvirke neste oppgave du får i fanget ditt da. 100%. Ja. Det er måten man framer det på, egentlig. Så en annen kul ting som han sa i forbindelse med det her også, er at måleenheten for mental helse er disposisjonen til å finne noe bra uansett hvor. Yes. Ja, ok. Så det er evnen din til å klare å finne noe bra i samme hvilken situasjon du er. Det er det som er måleenheten din for mental helse.
Ja. Og den synes jeg er jævlig bra. Den er grei, den. Ja. Det er sånn, ja, ja, vi har mye å gjøre da, liksom, men da går tida, da. Ikke sant? Ja, det blir jo litt sånn. Se på det positive. Ja. Veldig, veldig sant. Så snakker den om ingrediensene i forhold til hva en suksessrik personlighetstype inneholder, altså hvilke karakteristikker. Så det som han sier da, det er at en god personlighet er en som tillater deg, altså personligheten, tillater deg å takle miljø og virkelighet på en effektiv og passende måte, og som gir deg tilfredshet ved å nå mål som er viktige for deg. Så det er at du takler nivået rundt deg samtidig som du har en progresjon mot noen mål som gir deg en god følelse. Ja, ikke sant? Og fair enough. Så det han sier er at nummer én, det er at du må ha en følelse av hvor du skal. Ja. Der har vi snakket om målsetningen og så videre. Så ja. For å være en suksessrik person, så er du nødt til å vite hvor det er du skal. Og det gir jo selvfølgelig mening i forhold til hvis du ikke har noen målsetning, hvordan i all verden skal du oppnå noen form for suksess? Ja, det går ikke. Det gjør ikke det. Nei. Så det er nummer én. Det andre er forståelse. Så det er å akseptere feil, men ikke gråte over dem. Og så skal du korrigere dem og gå videre. Mm. Så du skal aldri dvele over feil du har gjort. Det eneste du skal gjøre er å lære av dem, ja. Og så skal du glemme de feilene. Ja, ja, den er støttig, altså. Jeg jo. Det gjelder egentlig alt. Gjør det. Uansett hva du gjør for noe feil, om det er i en arbeidssetting, eller om det er forhold, eller hva enn det skal være, du må bare lære av det, altså, og gå videre. Mm. Ja. Ja. Hva er alternativet? Gå og straffe deg selv hele tiden. Ja, det er det det blir. Da er du støkk, da. Ja. Ja, da sitter du fast i fortiden og har det vondt. Så da ender du i den der negative spiralen, da. Definitivt. Ja. Så... Helt, helt enig. Det tredje er mot. Du må ha mot. Det er ofte ikke evner og ideer som avgjør suksess, men det er mot til å satse på ideen og evnene som gjør det. Ja. Og den nå, den traff meg skikkelig. Ja. For den føler jeg gir veldig mening, fordi det er veldig mange superintelligente, kjempeflinke, pliktoppfyllende mennesker der ute, men det betyr ikke at de er suksessrike. Man kanskje suksesser ikke innenfor det domene som de havna innenfor, men hvis du ser på evnedømmes, og så ser du på noen som har oppnådd kjempemasse, ja. Så tenker du jo at er det noen som burde ha oppnådd så mye, så er det den personen her. Ja, ja. Det er veldig sant. Det er jo det, er det mange gründere sier også. Du må ansette mennesker som er bedre enn deg. Mm. For det er jo, altså, du skal jo ikke sitte og fortelle andre hva de skal gjøre. Det er andre som skal fortelle deg hva som må bli gjort for at det skal gå videre. Ikke sant? Ja. Godt poeng, det, ja. Det er mange som ikke er så veldig flinke, har egenskap av skillsa, som fortsatt klarer å komme seg dit de vil, fordi de er tøffe nok til å ta det spranget, da. Mm. Ja, og så skaffer de seg heller andre mennesker, og omgir seg med andre mennesker, da, som er flinke nok til å klare det. Ja. Ja, det er mange som gjør det sånn. Helt klart. Ja. Der hadde Andreas, kompisen vår, også et godt eksempel. Han er jo CTO, og det vil jo da si at han er teknisk sjef, da, egentlig. Ja. For det IT-selskapet som han jobber på. Det betyr at han har da ansatte under seg, og de ansatte en fyr, og han var mye flinkere enn Andreas til kode. Og Andreas var vanlig med å være den flinkeste på jobb, ja. Men så kommer den fyren her inn og bare er ekstremt god. Og i starten så sa Andreas at det var jævlig vanskelig, ja. For han merket at han ble litt irritert fordi han kom med løsninger som Andreas ikke hadde tenkt på. Men så tok han seg i det og skjerpet seg og begynte å se på det på den korrekte måten. Mm. Og det er jo faktisk at, du, det her kan jeg lære mye av han her. Det her er jo en perfekt fyr å ha på laget, for han er utrolig flink, og han utfordrer meg. Ja. Og han gjør jo faktisk, og jeg også forbedrer meg, og jeg kan lære mye av den personen. Styrker laget og de rundt seg, da. Det er jo dritbra. Så der har du jo, der kommer jo ego litt inn på banen også. Men, ja, ja. Men det er jo også det med, ja, å anerkjenne at det er egoet ditt som prater, og faktisk snu om på det. Men så er det jo faktisk mot også, du må ha mot nok til å faktisk ansette den personen der som du vet er bedre enn deg selv. Det krever jo mot. Det er klart du gjør det. Ja, men det er med å dra deg i den riktige retningen. Og klare å sette deg selv til side. Ja. Ja. Men det er litt bra å tenke på det, at det er at det mot har mye å si, at du faktisk, for det er jo noe du kan utvikle. Du kan ikke nødvendigvis, hvis du har tak på 115 IQ, så kan du ikke få 150 IQ. Men nei. Du kan utvikle motet ditt, og tørre å gjøre ting. Og i mange settinger så er det faktisk det som skal til. Ja, ikke sant? Ja, det tror jeg på. Ja, det er kult. Mm. Gavmildhet, det er nummer fire. At du basically er du gavmild mot andre, så vil det gjøre at du også er mer gavmild mot deg selv. Du ser på deg selv som en generøs person. Og ja, ser, holder deg selv i, hva heter det for noe? Esteem, høyere, jeg klarer ikke det ordet for esteem.
Ja, nei, ikke heller. Nei. Det er, jeg har ikke IQ nok. Det er bra. Men så er det synet ditt på andre. Lære deg å sette mer pris på andre. Ja. Det er nummer fem. Mm. Så det er også en viktig egenskap hos suksessrike folk. Ja. Og jeg ser jo det, det er sikkert mye med hvordan du behandler andre mennesker, hvordan du ser på andre mennesker, og hvis du setter mer pris på andre mennesker også, så vil sikkert det bidra positivt på veldig mange måter. Ja, da vil jo de bidra mer da, til å faktisk hjelpe deg til å komme høyere, noe som også bidrar dem selvfølgelig, eller ja. Helt klart. Ja. Og jeg tror altså, man kan være så fake man bare vil mot personer, men jeg tror på et eller annet nivå så merker man hvis det er en falsk snillhet, hvis du bare faker, at du liksom setter pris på folk, eller faker at folk er alright. Jeg tror jo de fleste vil merke på en eller annen måte at det ikke er helt genuint. Da. På en eller annen måte at kanskje ikke du føler helt at du har helt sansen for den personen, eller hva det er, fordi du merker at noe er litt off. Ja, på et eller annet tidspunkt så må det skinne igjennom. Ja. Ja, jeg tenker det. Det kan være småting, men hvis du genuint setter mer pris på andre, så vil du jo åpenbart strekke deg litt lengre for de personene også. Så det vil jo bygge din karakter bedre. Ja. Nummer 6, selvtillit. Og der er det jo at i forhold til det med å utvikle selvtillit, suksessrike folk, åpenbart så har de god selvtillit. Mm. Åpenbart. Hadde ikke suksessrike folk hatt selvtillit, så hadde de ikke vært suksessrike. Nei, det er noe med det. Og det kommer av å bygge opp suksess etter suksess, og dvele på disse suksessene, ikke dvele på feilene dine. Så du skal bare trigge suksesser hele veien, og selvfølgelig alle feilene, ta med deg dem også, men ikke tenk å dvele på feilene dine. Mm. Tenk å dvele på de suksessene du hadde, men å bare bygge opp en streak med suksess. Ja, tror du det blir litt det samme som det Botox-trynet da? At du glemmer litt det første ansiktet ditt, jo mer Botox du fyller på da, så blir det så fader liksom det ansiktet, og så blir det andre det nye da, akkurat som jo flere suksesser du har da, eller jo flere mål du klarer, jo mer fader det eller den personen du var før da, vekk. Så du blir jo større, du blir bare større og større da, og mer og mer selvtillit. Definitivt. Det går litt om samme veiene, begge to. Ja, definitivt. Ja. Altså, ja, helt enig. Ja. Bare at den ene er innvendig, og den andre er utvendig. Ja, men, den ene går positivt, den andre går negativt. Ja, ja, ja. Men definitivt. Det er jo det det går på. Mm. Det andre er selvaksept. Ja. Ja. Og den tror jeg er viktig, for jeg tror det er ekstremt mange der ute som ikke har så mye selvaksept, at de ikke aksepterer seg selv for den de er. Ja. Og det er jo det det går på, at du skal akseptere deg selv for den du er nå, med alle feilene dine, med alle stedene du kommer til kort, med alle svakhetene dine, så må du akseptere deg selv for den du er nå. Ja. Så du må utvikle en selvaksept, fordi hvis ikke du utvikler en selvaksept, så går du jo egentlig rundt og mjerder i det der negative sporet. Ja. Så du må jo på en måte ikke være tilfreds med der du er nå, men være fornøyd med den du er. Yes. Og ikke tilfreds, men fornøyd. Mm. Og akseptere den du er. Og vite at ok, den jeg er nå, det er ikke den jeg trenger å være om ett år eller to år. Og vite at hvis det er ting du misliker med deg selv i dag, aksepter dem i dag, og vite at jeg kan gjøre noe med de egenskapene her fremover i tid. Det er helt sant. Da har du allerede ikke bak deg selv. Det, og jeg likte å si det at vær ikke tilfreds, men vær fornøyd med der du er nå, og aksepter den du er. For det går i samme bane det også. Det å være fornøyd med den plassen du er på akkurat nå, og hvem du er som person, kontra å ikke være tilfreds med det, og nyte der du er nå, men du vil mer da. Mm. Ja, og det gjør du ved å klare å akseptere den posisjonen du er i dag. Definitivt. Ja, så, ja, ja, helt, helt klart. Og det er jo det å innse også at det miljøet du har rundt deg, i form av, eller de karakteristikkene du har, og de egenskapene, enten om det er de du har som person, eller om du ser på de materialistiske eiendelene dine, altså de definerer ikke hvem du er, de definerer hva du har, men de er ikke deg. Det er ikke deg, og du kan forme deg akkurat sånn som du ønsker å forme deg, bare at det vil ta mye tid. Bare se for deg at du har bygd opp en dårlig vane over 10 år, det er ikke sånn at du bestemmer deg i dag at shit, den vann der vil jeg bli kvitt, og så knipser du med fingeren, visualiserer det, føler at du er kvitten, og så er det kvitten. Altså, så enkelt er det ikke, folkens. Du må faktisk legge ned energi og litt krefter i det greiene her også. Ja. Så du må gå inn for
for å faktisk endre på det. Men hvis du legger deg hver eneste kveld, og det er det her du ligger og visualiserer og føler før du sovner, når du står opp på morgenen, setter deg og mediterer 10-15 minutter, mediterer litt, så visualiserer du den samme tingen. Du går gjennom dagen din, du tenker på den casen her, hvor du på en måte visualiserer den litt gjennom dagen, når du kommer på det, og så opplever du en, for eksempel at du skal på bussen, som du ikke tør å se opp fra. Ok, du går og setter deg i setet ditt, du tørte fortsatt ikke å se opp, men du gikk og tittet langs gulvet hele tiden til du fant et ledig spot. Ja, ok, men når du setter deg ned da, ikke sitte og gi deg selv juling, fordi du gikk nå bare så i gulvet. Dropp det, dropp feilene dine, da setter du deg heller og visualiserer at, nei faen, jeg gjorde det nå, jeg tittet opp, jeg er på riktig vei liksom. Bare fortell deg selv det. Ja. Ja, bare se for deg at du gjorde det. Det trenger ikke være en løgn heller. Nei. Bare se for deg at du gikk inn på bussen, så ikke tenk på at du feilet, ikke tenk på at du så i gulvet, men bare etter at du har satt deg, se for deg at du gikk inn på den bussen her nå, med de samme folkene som sitter der, ja. For nå ser du dem jo, og så ser du for deg disse folka, at du tittet opp og tittet på dem før du satt deg. Så er det det du ser for deg, ikke at du tittet ned i gulvet, og at du er en failure. Jævlig kult. Altså, da lærer du kroppen din at du har gjort det da. Ja. Ja. Og da går det mye enklere neste gang. Det er akkurat det. Ja, ja. Men da må man passe på også at man er konsekvent i det her, at man ikke går på den bussen, og så feiler man i anførselstegn, og så forteller man seg selv 150 ganger hvor jævlig tragisk du er som feiler på det greiene her. Ja, ja, faen altså, jeg visste at jeg ikke skulle klare det her. Yes. Ja, og da går det i hvert fall ikke neste gang. Da bare glemmer. Ja, for da sementerer du jo den, og så føler du deg dritt i tillegg, da, så da har du den følelsen igjen knyttet til den visualiseringen din, når du ser for deg at du feilet på det greiene her, så har du en følelse knyttet til det. Sånn, det er så trist, ass. Ja. Ja, og det, akkurat den følelsen her, den bare tar du med deg til neste ting du skal gjøre også. Den bare henger i, som bare gjør at du mest sannsynlig så går det gærent med neste oppgaven, eller neste person du skal hilse på, da. Mm. Det funker ikke. Nei, det er jo helt tragisk. Ja, og du har jo faen et valg på den starten her. Du har det, du kan bare velge å snu det her til det positive greia, liksom, og tenke at du, vet du hva, Jeg gikk faktisk på bussen, og jeg tittet på dem, og jeg smilte. Mm. Hvis du bare tar det lille valget der, så bare får du den gode følelsen. Altså. Du bare endrer dagen din, da. Ja. Det er helt vilt, altså. Hvor lite som faktisk skal til for at du får en god dag kontra en crappy dag. Da. Definitivt. Ja. Men det krever enormt fokus fra deg selv, i hvert fall til å begynne med. Etter hvert så vil det gå på automatikk. Mm. For da vet du hva det innebærer, på en måte. Det er lettere, da, for du har en del reps innenbords allerede. Ja. Men i starten, altså hvis du har sementert et mønster over 15-20 år, lykke til med å forandre det. Det kommer til å ta tid, og det kommer til å kreve mye av det. Men det betyr ikke at det er umulig for det. Nei. Det betyr bare at det er litt mer krevende. Mm. Så, ja. Det var den. Ja, det var siste på selvaksept. Det er de 7 punktene da, som skal til for å bygge en suksess. Ja, så rams dem fort opp nå, de 7 punktene. Følelsen av hvor du skal, et mål. Forståelse, at du aksepterer feilene, men ikke gråter over dem. Og få mot, fordi det er ikke nødvendigvis skillsa dine som har gjort suksess, men det er motet ditt til å faktisk satse på ideen eller skillsa. Gavmildhet, vær gavmild mot andre. Det gjør deg mer gavmild mot deg selv. Ha synet ditt på andre, at du lærer deg å sette mer pris på andre. At du utvikler selvtillit, og at selvtilliten er bygd på erfaringer av å lykkes, så du må samle opp disse gangene du har lykkes med ting. Og det er det du skal dvele over, du skal glemme tidligere feil, og så er det selvaksept, og det er å akseptere deg selv, akkurat sånn som du er nå, med alle feilene dine, alle svakhetene, alle aspektene du kunne nå opp til. Ja, ikke sant. Fader, altså, jeg likte det med mot, jeg gjorde det. Ja. Den der, det er så vanlig å si at det er skummelt å satse på den ideen din, da, eller hva det skal være, eller det er skummelt å kjøpe de aksjene, da, eller den kryptoen, eller hva det skal være da. Altså, du kommer absolutt ingen vei, ass. Med mindre du har mot til å ta den lille risikoen der. Eller om det er en stor risiko, da, greit nok, men det er som regel ingenting som gagner deg, med mindre du tar litt risiko. Mm. Du gainer ingenting på det. Du gjør ikke det. Det er veldig, veldig sant. Det er en grunn til at det heter det uttrykket også. With great risk comes great reward. Yes. Det er ikke uten grunn. Så man må risikere noe. Hvis man tror at man kan sitte hjemme i de trygge omgivelsene sine, surre inn i teppet i sofaen og se på TV hele tiden, og så skal verdens gaver drysse i fanget ditt, så tar du skammelig feil. Ja, det kan du bare glemme. Da sitter du i den sofaen 10 år etterpå. Det er noe med det. Definitivt. Helt likt. Det er akkurat det du gjør. Det er akkurat det du gjør. Ja.
Så er det i forhold til feilmekanismen, og det handler da om hvordan man kan få denne feilmekanismen som vi da har til å jobbe for deg i stedet for å jobbe imot deg. Ja. Og da handler det egentlig om å kjenne igjen hva kjenne igjen denne feilmekanismen når den opptrer eller når den trer fram. Og da må du kjenne igjen symptomene for å kunne faktisk gjøre noe med dem. Ja. Og symptomene på denne feilmekanismen, det er negative signaler, som at du er frustrert, at du føler håpløshet, nytteløshet, aggressivitet, usikkerhet, ensomhet, bitterhet og tomhet. Oh, ja. Så alle de her er symptomer på feilmekanismen i systemet ditt. Og, hvis du ser på kronisk frustrasjon for eksempel, ja, så kan det bety at målet du har satt deg fore, at det er urealistisk, eller at bildet du har av deg selv er feil. Ja, ikke sant? Så alle disse, hva skal jeg si, disse signalene her, det er akkurat det de er. Det er systemet ditt som prøver å fortelle deg et eller annet. Ja, jeg får det ofte på jobb, altså. Det er rart det der. Ja. Ja. Det er systemet som prøver å fortelle meg at du hører ikke til her, Vegard. Du må gjøre noe annet. Brått. Ja. Men det er litt interessant å se på det som signaler. Fordi ja, da ser man ikke lenger på at nei, fuck, nå er jeg frustrert, så nå bare er jeg frustrert. Mm. Det er sånn, ok, men hva er det faktisk systemet mitt prøver å fortelle meg nå? Ja. Begynne å se på det sånn, ja. Ja, fordi det er et signal. Ja. Det er faktisk kroppen din som prøver å fortelle deg noe. Mm. Så hvis du er kronisk frustrert, som sagt, okay, se på målene dine, se hva du driver med. Er du ikke fornøyd med deg selv? Er det det som gjør at du er frustrert? Altså, hva er det som gjør at du er frustrert? Mm. Fordi det er en veiledning som denne plantegningen din prøver å gi deg. Da. Ja. Mm. Servomekanismen prøver å gi deg. Og det er litt kult også, fordi Andrew Tate, han snakket jo om depresjon. Ja. Og han fikk jo helt sykt mye kritikk for det han sa der. Yes. Men det han sa er at han tror ikke på klinisk depresjon. Han tror ikke at det er en greie. Han tror at folk kan føle seg deprimert, men han tror ikke på klinisk depresjon, at det er noe utenforstående som brått har bare truffet deg, og nå er du klinisk deprimert, og nå trenger du piller resten av livet ditt for å takle det her. Da. Ja, ja. Og han snakker jo egentlig om det vi snakker om nå, og ja, det er at det er kroppen din som prøver å fortelle deg noe. Altså, du er ikke, hva han sier for deg, altså, du er ikke deprimert fordi, eller, livet ditt suger ikke fordi du er deprimert. Nei. Du er deprimert fordi livet ditt suger. Ja, så fiks livet ditt, ja. Yes, og det er på en måte budskapet hans, ja, og det er jo veldig inn i det her også, ta det her som signaler. Ikke bli et offer for den saken som du føler, om du er frustrasjon, om du er sinnet, eller usikker på et eller annet, eller du føler deg ensom. Mm. Det er en grunn til det. Det er et system som prøver å fortelle deg et eller annet, at du må gjøre noe annerledes enn det du gjør i dag. Ja, ja. Jeg digger det, ass. Det er skjerp dere, folkens. Ja, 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 men det er faktisk... det er mange offer her ute, ass. Ja, ja, men det er faktisk litt av nøkkelen, akkurat det du sier der, så man må faktisk ta seg selv i nakken og skjerpe seg. Ja. Men man må være åpen for det også. Ja, selvfølgelig. Ja, for er man ikke åpen for å få den feedbacken, så er det jo ikke verdt noe heller. Nei. Det blir som at du gir et tips til noen som du tror kanskje trenger det, og så driter de i det. Ja, ja. De er ikke mottakelig for det. Og da har du ikke noe å si heller å gi deg det tipset. Det er veldig sant. Men ja, men se på disse negative følelsene mm. som det de er. Tegn på at du må fikse opp i et eller annet. Og det kan være mye her oppe da, i hjernen din som du må fikse opp i mindseten din. Mm. Så hvis det er det at du går av kronisk frustrert, ok, er det bildet av deg selv du har som er feil? Er det målsetningen du har satt som er alt for stor, og du er frustrert fordi du ikke har nok progress mot målet ditt. Mm. Så da må du kanskje gjøre om på målsetningen. Ja. Kanskje du må gjøre om på deg selv, bildet av deg selv. Det er, jeg synes det er kult at du, for det er vanskelig, det er utrolig vanskelig å klare å oppdage de tingene her om deg selv, da, uten at enten en person kommer og sier det til deg, eller at du for eksempel leser den boka her, da, hvor alt det her står. Men det å kunne sitte og oppdage noe sånt uten å ha fått verktøy, er jo så å si umulig. Da skal du være dyp, ass. Ja, ja, virkelig. Ja, ja. Så det er, jeg synes det er fett at vi sitter og prater om det her nå, og det virker som at det er en utrolig fet bok. Så det er jo helt klart for de som hører på denne episoden her også. Ja. Det er mange bra og gode tips å ta med seg her, altså. Det må jeg si. Definitivt. Altså, den boka her er dritfet. Den er det. Og den er veldig... Altså, den gir deg mye makt over eget liv og egen situasjon. Ja. Men altså, er du et kronisk offer, og du har lyst til å fortsette å være innenfor de trygge offerrammene dine, åpenbart så er ikke dette boka for deg, for her er du faktisk nødt til å ta ansvar for hele blueprinten din. Og det er også litt interessant, fordi frem til nå så kan man jo se på det som en...
hvis man ikke er bevisst, sånn som jeg sa til deg i sted, hvis man ikke er bevisst på et konkret, stort, overordnet mål som man har lyst til å jobbe etter, jobbe mot, hvis ikke du er bevisst på det og har det fore, ok, men da kan du enda opp på paddeltrening. Du bruker ikke paddel, stakkars paddelfolk. Ja. Jeg mener ikke at disse deres paddel er en jævlig ordentlig greie. Flinke, ja. Grunnen til at jeg faktisk bruker det som et eksempel, er at jeg hadde akkurat den situasjonen. Jeg synes det var dritgøy. Spille paddel, jeg hadde en sosial greie med folk på jobb, men jeg kan ikke prioritere å bruke tid på det, for det tar tid vekk fra det andre jeg prøver å få til. Så jeg hadde akkurat det som et eksempel selv. Ja. Det er derfor jeg bruker paddel så lett. Hva gjorde du da? Måtte du gå til gutta og si at, vet du hva, jeg har ikke tid til å være med på det? Ja, jeg sa nei et par ganger, og så måtte jeg bare si det at jeg må bare prioritere andre ting. Ja. Ja. Det er helt fair da. Det er helt fair, det er selvfølgelig. Det er helt fair. Så det er jo noen valg man må ta. Så, men da merker man jo, da har man jo ikke den der like den sosiale greia på jobb og sånn. Da faller man liksom litt sånn kanskje på siden fordi man ikke var med på den onsdagen og spilte paddle som alle sammen driver og prater om dagen etter og sånn. Men det er et offer man er villig, må være villig til å ta. Ja, ja. Vet du hva? Det er helt greit også. Altså, jeg har to kollegaer som elsker å se på Formel 1 og elsker bil og motorsykkel. Og jeg er ikke inne i noen av de tingene her. Altså, jeg synes det er fett å snakke litt om bil hvis man snakker om kule merker og sånn. Men skruing, da, det er dette jeg har, ikke sant? Så det er mange... Det er ofte folk sitter og prater om ting som jeg ikke er med på. Og det tenker jeg det er helt innenfor. Ja. Ja, jeg trenger ikke å bruke tiden min på å bli flink på det, eller? Nei. Bare for å kunne være med på den samtalen. Jeg støtter den. Ja, ja. Fullt ut. Det er akkurat det der. Det er helt greit. Ja. Ja. Så det han egentlig sier er at du skal bruke disse negative følelsene da. Du skal bruke dem til å motivere deg mot målet ditt. Er det du skal gjøre. Så bruk det som motivasjon og finn ut også hvorfor du har dem i utgangspunktet. Og så snakker han om emosjonelle arr og hvordan du egentlig kan gi deg selv fjerne emosjonelle arr eller gi deg selv et emosjonelt ansiktsløft. Ja. Ja, så det er egentlig for å, hva skal jeg si, fjerne disse ting som har skjedd tidligere, ting som sitter ved deg, prøve å få bort det her. De dårlige tankene om deg selv egentlig, ja. Ja, ja det kan være dårlige tanker om andre, det kan være dårlige tanker om diverse ting, og mye forskjellig. Men først og fremst da, så er det at det ofte er svake mennesker da, som reagerer sterkest. Ref, det vi snakket om i sted, i forhold til hvis noen kaller deg fet, så vil ikke du kjenne deg igjen i det hele tatt. Ergo, du vil ikke bry deg om det. Men det er hvis du føler en svakhet, hvis du faktisk er overvektig, og noen kaller deg fet, så vil du jo ta deg nær av det. Fordi det er en svakhet. Åpenbart så er det jo en svakhet. Mm. Og, det er litt morsomt det der, hvis du ser på fotballkamper. Og de som blir mest forbanna da, når noen gjør en tabbe eller bommemål, det er som regel overvektige mennesker. Er det det? Seriøst? Er det sant? Ja, altså overvektige mennesker og folk du ser er litt, hva du kaller det, bomser da. Åja, du snakker om publikum. Ja, publikum, det er dem som klikker mest da. Ja. Fordi da har den personen sviktet deg da, og gjort dagen din enda verre enn det du hadde fra før da. Ikke sant? Ja. Sjukt. Jeg har ikke tenkt på det, jeg har tenkt at mange fotballfans er fete, for de elsker øl og... Ja. Det gir jo meningen da. Lattis. Men anyways, da, det er ofte de som har noe å reagere for. De føler at de har noe å reagere for, og det er derfor man oftest reagerer også. Ja. Så for å fjerne disse reaksjonene, og fjerne de negative mønstra der, ikke bli såret av hva andre sier og gjør, så er tilgivelse, er på en måte, hva heter det for noe? Antidoten, remedien for å fjerne... de negative følelsene. Så, og da snakker vi ikke om bare at jeg tilgjør den personen. Vi snakker om en genuin. At du genuint tilgir dem. Og det kan jo være hva som helst slags grunnlag for å tilgi. Men jeg hørte et veldig godt uttrykk en gang, basert på det med tilgivelse. Og det er at det er ikke bitter fra slangen som dreper, det er gifta. Ja, ikke sant? Så det er tiden etter da. Yes, det er det at du går... og gnager på det greiene her, og det er bitterheten din som surner til hele systemet ditt. Og det som er jævlig fascinerende med det også, det er at når du er bitter over en ting, fordi noen har sagt noe til deg, og så blir du sinnet, og så blir du bitter, og du går og tenker på det greiene her, surner til systemet ditt, men det er gift for deg. Det er ingenting med den andre personen der å gjøre, og det er den personen du er sur for. Og så går du og skader deg selv som en reaksjon på det. Det er jo et skade da, tenk at man tillater seg selv å gjøre det da.
Yes. At det den personen enten sa eller gjorde eller hva det var, det skal gå ut over livet mitt på en kjempenegativ måte, og det tillater jeg. Ja, ja. Ja, nettopp. Og det er det som er så bra, ja. For det er du som tillater det. Ja, ja. Det er du som er gatekeeperen her. Det er helt utrolig. Vi får så tett vi er. Ja, ja, ja. Jeg mener det. Altså, det er jo helt vanlig. Det er helt vanlig å gjøre. Ja. Ja, etter et breakup eller hva det skulle være, liksom, så går man lenge over en lang periode og er bitter på den andre personen som dumpa deg, for eksempel. Da. Yes. Ja, du klarer ikke å la det ligge. Det er helt sykt, altså. Det er faktisk helt sykt. Bare la den gå, så vil livet ditt ta en ny vending og bli bra igjen, liksom. Ja. Ja, det er, ja det, den er virkelig verdt å tenke på. Ja, altså at det faktisk er deg selv du skader. Mm. Og hvis du da skal behandle deg selv som en person som du bryr deg om, for Guds skyld, da fjerne bitterheten og heller bare tilgi. Ja. Altså, greit. Fair enough. Ja. Vi lar den ligge. Ferdig med det. Og faktisk jobbe med å bli ferdig med det da. Ja, jeg har noe med det. Så, men se det for hva det er. Mm. Altså, ja. Jeg vet ikke, det er masse teknikker man kan bruke. Betyr det her noe om 5 år? Ja. Ja, den for eksempel. Det setter ting i perspektiv, altså. Det gjør det. Virkelig. Så er det neste steget da, når du da fjerner disse emosjonelle arra, ved å da faktisk tilgi. Da begynner du å renske opp i blueprinten din, i plantegningen din, begynner å fjerne alle disse negative greiene. Og da er neste punktet der å låse opp den virkelige personligheten din. Og det her var et punkt som jeg fant veldig interessant, egentlig. Ok. Fordi, ja, altså, noen punkter da, det er at du ikke skal bevisst prøve å skape et godt inntrykk. Du skal bare være deg selv. Ja. Ja, du skal ikke tenke på alt det, hva den andre tenker på, hva den andre føler. Nei, ikke sant? Så du skal liksom ikke spille et spill. Og det som også var en case, var at du ikke skal tenke på hva du skal si på forhånd. Ja, men det er vanskelig innimellom. Yes, ja. Så du skal bare prate. Ja, men det føler jeg at vi er innimellom, spesielt når vi har gjest da. Da kan jeg ta meg selv og gjøre det, og at han sier en annen ting, og så tenker jeg at, ah, shit, den tanken eller hva han kom med da, det han sa der, det skal jeg stille spørsmål ved etterpå. Og da begynner jeg å tenke på hva jeg skal si. Og da går jeg glipp av utrolig mye av hva den personen sier etterpå. Mm. Ja. Så der også, det er en negativ påvirkning fra meg da. Ja, så faktisk. Det kan få han til å tenke at faen, du fikk ikke med deg det siste jeg sa, liksom. Ja, det er jo negativt. Absolutt. Ja. Det er et godt poeng. Det som går an da, det er faktisk for det jeg har tenkt på, bare ta meg noe å skrive på. Så jeg bare får skriblet ned spørsmålet med en gang, og så er jeg ferdig med det, og så kan jeg fortsette å høre på, for da kan jeg gå tilbake til det senere, i det minste. Ikke dumt. Så, nei, men jeg er helt enig med deg, for jeg har også tatt meg selv og gjøre det der flere ganger, og det er jævlig dumt, for jeg tenker sånn, fuck, nå er det et bra spørsmål. Jeg kan ikke glemme det spørsmålet her. Nei. Og så blir det sånn halvveis med og halvveis ikke med på samtalen. Før du gjør ting heller. Det er bare å gjøre det, og så kan du heller korrigere handlingene dine underveis. Ja. Ja. Så ikke tenke før man gjør det. Ja. Ja, som hva da? Altså, med alt? Ja, jeg vet hva, fader, hvis du jeg tenker med alt, ja. Bare gjør det. Altså, hvis du hele tiden skal ha en eller annen diskusjon med deg selv, eller drive og finne ut hva du skal gjøre først, og så videre. Altså, hvis du tenker at shit, nå burde jeg gå med søpla. Ja, gå med søpla, da. Ja. Ikke tenk, nei, jeg burde kanskje gjøre det først. Altså, bare gjør det, liksom. Ja, ja. Kom på søpla, kobler du inn, liksom. Fuck, det er møkket, jeg burde ta fra støvsugeren. Ja, ta fra støvsugeren, ja, ja. Bare bli ferdig med det. Ja, faen, sånn. Og så, ja, må jeg sette meg jobb litt, ja. Sett deg jobb, da. Ja. Ja. Altså, jeg tror bare det er bare ta det med en gang, liksom. Jeg tror det. Ja. Ja. Sånn jeg forsto det. Ja, ja. Men det gir mening, det. Så, ja, og så er det å slutte å kritisere deg selv. Den har vi allerede pratet om. Ja. Den er jo supersentral. Mm. Det er, ja, hva skal jeg si, det er fascinerende for meg hvorfor jeg ikke har tenkt på det greiene her før, er det. Med tanke på det måten man snakker til seg selv på og sånn. Det har blitt så utrolig tydelig for meg. De senere årene. Ja, ikke sant? Vi hadde jo en liten episode her om dagen, hvor jeg klarte å slette hele hjemmesiden, ikke sant? Ja. Og der kunne jeg kritisert meg selv noe voldsomt. Jeg hadde tenkt meg, faen, Vegard, hvordan i helvete klarte du å få til det igjen her, ikke sant? Nå var du dum. Ja. Man kunne gjort det da. Men i stedet for så tenkte vi at vi benyttet faktisk den muligheten her til å slippe unna noen utgifter.
Ja, gjorde faktisk. Ja. Sparte 1000 kroner pluss i året. Ja, ja, gjorde det. Så vi klarte faktisk å snu den situasjonen til noe veldig positivt. Da. Gjorde vi gjorde det. Ja. Jeg, jeg følte jo egentlig at det var min feil at den hjemmesiden ble slettet. Nei, det var ikke det. Jeg følte det var jeg som pushet deg til å ta det valget som du var veldig usikker på. Og så endte det med at alt forsvant. Ja, men så, vi var enige om det. Ja, vi var det. Ja. Vi var det. Men jeg er veldig enig. Og, men det sier jo bare også at vi faktisk har kommet et stykke på vei yes. i den prosessen her. Det for det å klare å snu den og se på det positive ut fra det. Det er veldig sant. Bli ferdig med det. Ja, ja, det er veldig sant. Så det er veldig godt poeng. Også et tips også fra han er at du skal begynne å snakke høyere enn normalt. Ok. Ja, jeg tror egentlig det bare er for å komme til ordet, unngå at folk avbryter deg, være litt mer til stede og litt øke litt energi. Ja, rett og slett litt mer på, ja. Mm. Så hvis du har problemer med det, så kan det være en måte da å... Ja, ja, men, ja, ja, men det tror jeg på. Altså, du blir jo mer sett jo høyere du prater. Altså, du skal ikke skrike, men vær litt høyere i tonen og litt mer krass, kan man si det. Litt mer hard på måten du trekker inn i samtalen på, for eksempel, hvis ja. Du skal ha ordet. Ja, hvorfor ikke? Ja. Vær litt mer tydelig. Ja, og det er jo, skal du ha en prestasjon, fremføring, hva som helst, snakker du stille og rolig der da, og ting går i en kjedelig tone, så er det ingen som gidder å høre på det. Nei. Det er jo ikke det. Vi satt jo faktisk og hørte på en del foredrag på, med Smart Innovation Norway for ikke så alt for lenge siden. Ja. Og det var jo ene dama som pratet der. Altså, ja. Jeg hadde sovet litt for lite den natten der. Gikk helt fint i, var det 7 foredrag vi hørte på? Ja, det ja. Gikk helt fint i 6 av 7. Ja. Men når hun kom på, da begynte øyelokka mine å ramle liksom. Og hun var ikke sist heller. Nei, det var ikke. Hun var midt i jo. Ja, ja. Og da bare, jeg slet så jævlig, for hun var så trøtt som å høre på det. Men der kan du se da, ikke sant? Hadde hun bare gønnet på litt, og kanskje åpnet med joke, eller hva faen da, bare et eller annet som bare fanger oppmerksomhet, eller bare pratet høyere da, og vært litt mer direkte. Ja. Så hadde sikkert det hjulpet veldig. Jeg tror det hadde hjulpet veldig, ja. for det var ganske fascinerende, for da var jeg sånn, ikke trøtt på alle de andre foredragene, ja. Holdt på å sovne på hun, ikke trøtt på noen av de siste. Det er rart det. Ja, ja. Eller det er jo tydeligvis ikke rart. Nei, kanskje ikke. Ja. Og så er det neste punktet da, det er tydeligvis sånn tips for å gi sinnet ditt fred. Og det er litt i forhold til det med negative følelser og sånn også. Innse at de skapes av deg selv, ikke av andre. At det er du som faktisk har makta over det. Du kan la noen såre deg, men det er du som lar dem såre deg. Du kan la noen gjøre deg forbanna, men det er du som lar dem gjøre deg forbanna. Det er ikke bare dem som bare gjør deg forbanna. Og det tenker jeg også i forhold til det med å ha at andre folk har så mye makt over deg også da, så man kan gjøre deg forbanna. Ja. Skal du la andre ha den makten over deg? Ja, det er noe med det. Det er sånn der, altså hvis noen sårer deg da, si du blir dumpa da, ikke sant? Skal du da, er måten å kanskje tenke at du, vet du hva, da er ikke den personen bra nok for meg å ha i livet mitt. Altså, jeg fortjener ikke de dårlige tankene som jeg har fått fra en person der da. Jeg vet ikke, men en eller annen tanke må man jo skape seg for å klare å slippe unna det. Ja, ja. Ja. Jeg tenker bare, gjør alt du kan for å bli den beste versjonen av deg selv. Ja. Sånn at når du møter den dama der om 5 år, så ser hun på deg og, shit, ja, ja. Dumpa jeg han fyren der. Det er noe med det. Ja, se bort på typen sin og er sånn, du kunne vært så mye mer, tenker jeg. Ja, nei, men altså, gjør det som et mål for deg selv, bare bli enda bedre. Ja. Ja, hvorfor ikke? Da er det du som har makta. Ja, ja, så møter du jo dama 5 år etterpå, og du har gått i, vet dere, lugget på sofaen i flere år etterpå da, eller frem til det, og bare syns syn på deg selv, og så da ser du helt jævlig ut da. Ja. Da er det hun som tenker at, faen, jeg vant. Absolutt, ja. Absolutt. Det blir jo et lite spill her på en måte da. Definitivt, ja, det, ja. Ja. Jeg tenker det er et bra spill å lage for seg selv da. Da har du jo faen meg motivasjon da. Ja. Og så er det, og tenk deg den kjipe følelsen nå, hvis du bare har rått, nå, i de årene det har vært slutt eller sånn, så treffes dere random på gata etterpå, og du bare har på den sliten joggebuksa di og sånn halvfet og ustelt, og så ser du bare på uttrykket hennes at hun tenker akkurat det du sa der, at bare, å shit, jeg tok det riktige valget. Mm. Tenk deg hvor dårlig du føler deg da. Ja, jeg knekker deg jo helt jo. Ja, ja, det er akkurat som å dumpa deg 17 ganger på ditt, liksom. Ja, faen, så jævlig. Så, å nei. Nei, ja. Det går ikke an, nei. Nei, få den makten selv over deg selv. Det er viktig. Og så er det, tipsene er egentlig å lage deg et mentalt stillerom.
Så du har et eller annet mentalt sted du kan gå til for å deale med diverse situasjoner og få slappa helt av. Ja. Så ja, at du kan visualisere. Jeg har jo hørt folk gjøre det selv, visualisere stillerom. Ja. Det er ikke noe jeg har satt meg så veldig mye inn i. Men nei, hvis du har et sted da, for eksempel, som du får, hva skal jeg si, som gir deg fred, gir deg sinnsro av å være, visualiser det, gå dit når du har muligheten. Hvis du slapper 5 minutter på sofaen, gå dit med tankene dine. Ikke drive og tenk på alt stresset, alt du skulle ha gjort på jobb, alt det greiene her. Bort med det, inn i stillerommet ditt. Ja. Inn i det mentale palasset ditt. Shit, ass. Dusjen er en litt sånn fredelig plass innimellom. Hvis man tillater seg en litt lengre dusj. Ja. Ja, kunne stå der og bare koble helt ut. Tenker du på ting da? Eller er det bare at du bare er der? Nei, jeg kan faktisk bare være der innimellom. Da kan jeg stå og bare lene huet inn mot veggen og bare koble av. For da slapper jeg av, liksom. Deilig. Ja, det er deilig. Det er ikke på en deprimert måte, for det hørtes litt trist ut å stå og bare lene seg mot veggen sånn, men det er på en positiv måte. Ja. Utrolig ålreit. Ja. Det er jo basically det man søker etter når man skal meditere, og det er å være i nuet. Ja. Ikke være her oppe hvor ikke underholde alle tankene som svirrer rundt i hodet. Ja, for det er mange som sikkert tenker at men senga er jo en flott plass å gjøre det, men der sitter jeg faktisk, der har jeg mange tanker i hodet når jeg legger meg. Det er ofte der jeg kommer på ting med for eksempel Equip da. Mm. Det er ofte i senga når jeg skal legge meg. Da ligger jeg og tenker på ting man kan gjøre bedre med Equip for eksempel, og så kommer det en idé der. Skriver du opp her? Nei, jeg er litt dårlig til det. Det opplevde du jo nå sist da. Da hadde jeg ikke skrevet det der. Nei, men jeg fikk fortalt ideen for det da. Ja, men det er bra. Ja. Det er bra. Så, jeg tenker at det beste man kan gjøre før man skal sove, det er jo helt seriøst å ligge og visualisere drømmene dine. Ja. Visualisere målene dine. Ja, det må være det. Ja, ja. Kanskje du til og med drømmer om det, hvis du er heldig. Ja, brått. Så det kan jo faktisk skje. Ta med deg det inn i drømmeverdenen. Mm. Så er det to siste punkter da. Den neste siste, det er hvordan du skal skape den vinnende følelsen. For den er viktig å skape deg. Da er det det vi har snakket om tidligere i forhold til det her med å forestille deg oppnåelsen av målet. Og det er utrolig viktig, den detaljen der, at det skal være oppnåelsen av målet, at du allerede har oppnådd det, eller at du oppnår det når du ser det for deg. At du tar den personen i hånden der, liksom, det er avtalen i boks. Dere smiler begge to, og du får den brusende følelsen i kroppen da. Yes, for eksempel. Og du skal ikke se for deg selv på en TV-skjerm, eller se for deg selv at du ser ned på deg selv som får det til. Nei. Du skal se at du ser ut av dine egne øyne, du er deg selv i situasjonen, og du har oppnådd det. Nei, hva er det du ser når du oppnår det? Ja, fett. Ja, så den skal du trigge følelsen av at det allerede har skjedd. Og da er det selvfølgelig om å gjøre det så ekte som overhovedet mulig. Men med tid også, når du begynner å skape de bildene her, så vil det bli tydeligere og tydeligere, for du vil få på plass mer detaljer og så videre på sikt. Og så er det det at når du føler deg suksessrik og har selvtillit, så vil du oppføre deg som en suksess. Ja. Og da oppnår du mer suksess. Men den selvtilliten og den suksessrike følelsen, den er nødt til å komme først. Ja, men det vil jo utstråle til alle andre også, da. Når du får den følelsen der. Altså, da vil alle andre merke det, og når du kommer inn i et rom, da, og du stråler jo de følelsene der, og alle andre kjenner det, ikke sant? Det er jo det. Definitivt. Det er jo når du kommer inn på et nytt rom, og det er masse nye mennesker der, og du skal holde en presentasjon, og hvis du kommer inn der med hodet hevet, og du er åpen da, du gjør deg ikke selv liten, altså alle andre føler den energien der. Ja. Det er klart det. Definitivt. Ja. Det er som du ser en eller annen mektig person kommer inn i rommet, bare krever oppmerksomheten til alle i rommet, bare ved vesenet sitt. Ta energi fra de andre. Det er helt sjukt å se på, faktisk. Så 100%. Siste punktet der er da, bruk din kreative fantasi og forestille deg hvordan du ville oppført deg, og hvordan du ville følt deg hvis du allerede hadde oppnådd målet. Se for deg der, hvem er du når du oppnådde målet her da? Hvilke karakteristikker har du? Hvordan kler du deg? Se for deg alle de tingene her, bare gjør det levende for deg selv. Altså, hvem er du liksom? Ja, den er litt kul. Jeg har ikke sett på det på den måten før. Altså, hvordan er jeg og hvem er jeg når jeg faktisk har oppnådd det jeg har satt meg som mål da? Ikke sant? Det er ikke så lett den heller, men jeg klarer å se for meg mye rart. Ja. Det er, det er litt morsomt da. Definitivt. Ja. Og det er litt kult også, for der så kan man jo lære mye om seg selv også. Fordi hvis du ser for den ting, og så er det sånn, ok, men den tingen der er jo ikke med i noen av
visualiseringene mine, så er det sånn, ok, kanskje jeg ikke... Kanskje det her ikke er en ting jeg holder på med. Mm, det er veldig sant. Og det hjelper deg jo med å faktisk bli den personen du vil bli da. Altså hvis du aldri ser for deg den personen du skal være når du havner på den plassen, så kan du ende gærent. Fordi du vet jo ikke hvem du skal bli. Nei. Men hvis du visualiserer hvem du faktisk skal være, så gjør du det enklere for deg selv da. Yes, da har du på en måte en blueprint der også. Ja, da slipper du å bli en onde jæver da, fordi du har allerede sett for deg at du skal bli god. Ja, definitivt, og det er faktisk et veldig godt poeng også, fordi det er mange som spesielt snakker om økonomiske ressurser, som, altså, de sier jo alltid at du blir mer av det du er. Mm. Så hvis du er et rasshøl, og du får penger, så blir du et enda større rasshøl. Ja. Er du en snill type, og du får mye penger, så blir du en enda snillere type, for da har du mer å gi bort. Og det er jo som du sier også, og programmere inn det her på forhånd og ha et klart bilde av hvem du har lyst til å bli. Det kan faktisk hjelpe deg å styre vekk fra de mer negative tilbøyelighetene som du har. Det tror jeg helt klart det kan. Mm. Ja. Så helt enig. Siste punktet, flere år med liv og mer liv i årene dine. Det vil si at de mentale holdninger, det kan påvirke kroppens evne til å helbrede seg selv. Ja. Det er et poeng han gjør, og det ser vi jo på placeboeffekten. Mm. Fascinerende greier. Veldig sant. Men det er faktisk sinnet ditt som leger kroppen din. Ja, ikke sant? Så vi har... Jo, du sa jo det med vi de der som stemmer i stedet. Ja, ja, ja. Det er kjempegodt. Jeg tror skikkelig på det, og det, jeg tenkte på det også. Det har jeg snakket om flere ganger, med tanke på at jeg følte før at jeg aldri ble syk, da. Da hadde jeg den holdningen at du blir ikke syk, ikke sant? Du er frisk og rask, du. Ferdig snakket. Ja, og jeg mener at du... Kanskje jeg setter den vaksina litt som en offerrolle. Ja. Nå, jeg vet ikke, for jeg har skylda på den vaksina da, etter at jeg tok koronasprøyta, så har jeg blitt syk flere ganger, og det må være dens skyld. Mm. Men kanskje det er fordi jeg ikke har fortalt meg selv nok da, at du, Vegard, du blir fortsatt ikke syk. Ja. Ja, jeg vet ikke. Nei, det kan hende. Kanskje. Altså, nå har du begynt å påvirke den plantegningen din til at covid-vaksina kom inn. Nå blir du syk hele tiden. Ja. Så nå er du Vegard som blir syk hele tiden fordi han tok covid-vaksina. Ja. Ja. Jeg vet ikke, men, kan ha noe med det å gjøre. Du må bare komme tilbake til de gamle gjengene og begynne å fortelle deg selv at du ikke er syk og mener det. Yes. Og før mente du det. Det er noe med det. Nå er det litt tvil der. Det er veldig av det, er sant. Ja, ja. Så da blir det litt feil. Faen, ass. Ja. Det var det, jævlig bra. Og det siste det er at du må utvikle en entusiasme for livet, skape et behov, få mer liv, og du vil få mer liv. Ja. Hvor fantastisk er det ikke å våkne opp hver eneste morgen og være glad i livet? Og så glede deg til den dagen, hva du kan utrette den dagen her, og si at du jobber mot det overordnet målet ditt, og vite at du er på vei mot det overordnet målet ditt. Det er helt sykt. Ikke altså, bedre følelse enn det. Nei, det er helt nydelig. Og de dagene jeg faktisk er glad for det, det er de dagene vi skal gjøre et eller annet med det vi driver med. Ja. Vi skal møte en person, eller vi skal ha en presentasjon, vi skal gjøre et eller annet sånt da. Det er da jeg våkner opp og er glad, ass. Ja. Jeg er ikke kødd engang. Ja, det er helt noe annet enn å våkne opp og vite at nå skal jeg på jobben min da. Ja, ikke sant? Ja, det er helt noe annet. Ja, ja. Det mener jeg, ass. Det er to forskjellige følelser. Ja, jeg er enig i det. Jeg er det. Og det er noe som er helt unikt når du faktisk har klart, og det er ikke sikkert vi har 100% riktig målsetning for oss selv heller, men jeg vet at den ikke er 10%. Ja. Jeg vet at den ikke er 50%. Jeg vet at den er nærmere 100% enn 50%. Det er det. Så, og jeg merker at det er ingenting som er mer meningsfylt faktisk, og gir deg mer positive tilbakemeldinger, sånn systemmessig, enn å faktisk være på vei mot den målsetningen som du har satt for det. Det er veldig sant. Det er veldig sant. Ja, og så skulle det ikke være akkurat det målet da, som gjør at alt er bra. Nei, men da setter vi et nytt mål til da, etter du har klart det målet, men da har du i hvert fall klart det målet da. Yes. Og bare det gir deg utrolig mye. Ja. Definitivt. Så ja, det er fett. Det her var en oppsummering av Maxwell Maltz sine prinsipper etter de studiene han gjorde. Han slutta faktisk som plastisk kirurg, og begynte å gå etter den teorien her. Han gjorde det, ja. Og brukte resten av livet sitt på det, faktisk. Så da, trolig fett, det er det. Det er dritkult, så han ble jo sånn, ja, holdt jeg på å si, forfatter selvfølgelig. Han hadde mye forelesninger hvor han var og pratet for folk og hjalp folk. Utrolig imponerende person også, da. Det må sies det, altså. Du går fra å bare være plastisk kirurg, da, det er jo imponerende, men det å, du begynner å legge merke til en ting, da. Og du tenker, hvorfor skjer det her? Og så begynner du å grave i det. Og det gjør at du bare ender opp på et helt annet område da, enn det du faktisk, enn der du startet da. Ja. Helt sykt. Her kan du se. Ja.
Han bare gikk vekk fra legeyrket da, og ble foreleser og forfatter, som du sier, i stedet for. Ja. For han bare fant et eller annet som bare trollbanden da, det her måtte den løse. Ja, det dritfett. Ja. Da ser du mye tilfelligheter som spiller inn også i forhold til den retningen man tar. Ja. Så, ja, det er utrolig kult. Ja, det er dritkult. Altså, ja. Jeg vil anbefale alle å lese den boka her, for den kan virkelig hjelpe deg på et personlig nivå. Altså, den kan virkelig hjelpe deg å deale med ting som du kanskje føler du har problemer med, som ikke du klarer å ha full kontroll over. Den kan deale deg med tanke på målsetninger for livet, hjelpe deg å peile ut en bedre retning. Altså den boka her, det er ikke det at du trenger å kjøpe alt som står inn heller, men du kan begynne å praktisere noen av tingene, og det vil definitivt hjelpe deg. Ja. Så, jeg tror du bli med i en podcast da, hvor du har noen folk som er glad i å lese bøker, og så forteller dem om boka etterpå igjen. Det er helt genialt. Ja, ja. Eller det da, for det går an det også. Men også, jeg, fy fanken, tida gikk fort. Ja, se der. Ja, så skal vi får det nesten bare runde av. Vi runder av. Ja. Veldig bra. Bra. Da får jeg takk for i dag, og takk for at dere hørte på. Ja, takk for i dag. Ja.